Synes det lover godt. Gang da. Fett, fett. Nei, da kan du bare starte med en gang og bare si at Jon Folvik Olsen. Flovik. Flovik. Ja, det er skrivefeilen der å dukke opp på bokhandleren nå, faen. Altså. Ok, ja. Da, da er knallstart. Flovik Jon Ove Flovik Olsen. Det er det fulle. Og så er det liksom, ja, for, det stemmer det da på en måte at det blir ikke å si AK Buffert Fusk? Ja, det kan du si. Jeg pleide å være litt sånn anonym, men det har jeg bare sluttet med, så ja. Fordi det var jævlig gøy når jeg snakket med en del komikere at jeg skulle ha deg på podcasten. Og da var det en komiker som sa, hvem er det? Og så sa, jeg tror det var Jørnes, at det er Buffert. Og bare, er det Buffert? Ja. Og så ble det sånn der, for det var sånn tydelig at de hadde følt, vært veldig med deg på Twitter og følt med deg der. Kult. Så var det sånn der, faen, er det Buffert? Så jævlig fett. Det er sykt hyggelig. Ja. Det er en brand der, altså. Ja, veldig. Hoppet på Twitter siden 2009 og har vært ganske aktiv, så det... Det er litt derfor jeg ikke orker å være anonym lenger, for det blir så spredt ut da. Altså, ja, ja. Jeg blir litt usynlig. Men det er jævlig hyggelig. Jeg elsker jo komikere, egentlig. Ja, det var jo sånn jeg traff deg også, etter et show første gangen for et par uker siden. Det var kjempehyggelig. Det var det, ass. Men kan ikke liksom for det, for de som kanskje ikke vet hvem du er da, kan du jo liksom gi en sånn introduksjon av deg selv og fortelle litt hva du har gjort og hva du driver med og sånn? Ja, ja, ja. Det er jo gæren. Jeg er, av utdanning så er jeg samfunnsviter, har en tverrfaglig bachelor og master i religion og samfunn, som da er, ja det er jo veldig tverrfaglig da, som du hører. Ja. Men jeg skrev master om rusfeltet da, og det språket som brukes der, og jeg jobber jo veldig mye med rus. Som samfunnsviter er jeg veldig opptatt av hvordan samfunnet håndterer ting, jeg er veldig gira på kulturbiten, og jeg synes jo måten samfunnet håndterer rus er ganske dårlig i Norge. Kanskje omtrent så dårlig som det kunne vært. Mm. Kunne kanskje gitt folk dødsstraff og sånn, men ellers er det så ille som det verste vi kunne gjort omtrent da. Og så er jeg, ja hva skal jeg si, jeg er 38 år, jeg har vokst opp i Bærum. Gammel graffiti-maler, jeg hadde også foredrag om det. Jeg driver og jobber litt som guide i min hjemby i Sandvika, snakker om det. Og så har jeg vært med å starte, eller ja, styremedlem i Foreningen Tryggere Ruspolitikk, stiftet 2016. Og i det daglige så jobber jeg også med rusinformasjon for, altså som fagkonsulent for Oslo kommune. Så ja. det er rus hele dagen. Jeg har min egen podcast som heter Podcast om rus, ikke sant? Ja, det har jeg hørt, jeg har hørt på et par episoder med Fersk Hala. Jeg synes det var kjempeinteressant. Det var liksom i dybden, men ikke så i dybden at ikke jeg kunne henge med på samtalen. Okay, det var, nice. Jeg følte det var veldig sånn lærerikt om tema, i hvert fall de to episodene jeg hørte. Dødsfett. Så det var liksom sånn interessant, men også jeg henger med i samtalen. Da. Ja, men det er så veldig kult å høre. Det er veldig, ja, man interessert i det, så anbefaler jeg veldig å sjekke ut den. Altså. Så det, men du er jo, jeg tenkte, du er jo her også fordi du har nå skrevet bok. Ja. Men jeg tenkte kanskje før vi går begynner å snakke om boka di, og det nevner du for så vidt litt i boka også, kanskje sånn i innledning, men altså når var det, eller hvordan oppstod din fascinasjon for da rus da, og hvordan vi behandler det i samfunnet, og det, altså den stigmatiseringen det har fått, altså hvorfor var det du valgte å liksom gå så hardt imot sånn det var da, liksom ta opp den kampen og ja. Kult, ja, nei, det elsker å snakke om det, holdt på å si. Når jeg sa i sted at det er sånn rus hele dagen, så føler jeg litt sånn behov for, altså, kanskje noen tenker at jeg ruser meg veldig mye. Men jeg er nok en ganske sparsommelig rusbruker, vil i hvert fall jeg sagt. Bare sånn for å ha med det, det er ikke ofte du ser meg full. Nei. Men altså, min interesse for det her begynner jo lenge før, før det, fra barndommen da, altså før det var aktuelt å bli en praktiker. Jeg har alltid vært veldig opptatt av opprørskultur, og de historiene som er liksom på siden av samfunnets normer, da. Og det er, håper jeg, sosiale normbrudd, avvikskulturer, kaller man det litt faglig. Og det er graffiti i miljøet, og håper jeg, ja, når jeg har skrevet om ting, så har jeg skrevet om svindel og prostitusjon og romfolk, og altså, alt som er litt på siden, da. Det har jeg alltid syntes var veldig spennende. Men da jeg var liten, så var jeg er en veldig skravlete fyr, det vet du, og det vil du kanskje merke her også. Men jeg var et barn som stilte masse spørsmål, og det gikk stort sett veldig bra. Og så synes jeg det var veldig spennende å stille sånne spørsmål som var, det gjorde at de voksne ble litt kleine da, som sex for eksempel. Men der la jeg jo merke til at de svarte så godt de kunne, det var litt kleint, men du fikk svar. Og så fant jeg liksom det store tabuet da, tabuer er veldig spennende, med rus, at hvis du spurte om rus, dette var kanskje ikke så mye barndommen, det kom litt mer puberteten kanskje, men
så fikk du veldig negativ tilbakemelding, da. Og at de sa på en måte, det der burde ikke du spørre om. Altså, det reflekterer dårlig på deg. Og de voksne kunne også si ting som var sånn, nei, det vet ikke jeg noe om. Altså, de var på en måte liksom stolte av å ikke vite. Men da hadde jeg jo nylig lært at det å stille spørsmål er bra, og kunnskap er topp og sånn, og så var det plutselig et felt hvor det var omvendt. Og når jeg sier rus hele dagen, og at rus, altså, jeg snakker om det som et fagområde, altså, jeg mener at her er det masse kunnskap, det foregår masse forskning på mange, det er veldig tverrfaglig. Jeg skulle ønske vi hadde rusvitenskap som et fag på universitetet, egentlig. Ja, for det er viktig å, altså, sånn du sier også, sånn der, når jeg, i hvert fall det inntrykket jeg har fått av deg, så er det tydelig at ok, det kan hende du ruser deg i ny og ned, og du er sjelden full, men det er jo først og fremst en enorm kunnskap i bånd, da, om faget, og det virker som det er et sånt veldig ønske om endring, og ja, bedre situasjonen, da, kan du ja. Si. Ja. Ja, det er det, altså. Det er, og jeg er en politisk aktivist, det må jeg være ærlig om, med tanke på at jeg har skrevet et bok som handler mye om at politiet driver med rolleblanding, så var jeg ivrig på understreke det. Jeg har fått en anmeldelse nå i Minerva hvor det også ble påpekt, da, at det er ikke bare en journalist det her, dette er en fyr som preskriberer, altså, som sier hvordan ting burde være. Men jeg mener at det er mye urett som begås, da, og som egentlig burde bli rett, ja. Men så, som du sier, da, som du har holdt på med det så lenge, og det kommer vi for så vidt tilbake i boka det også, men altså, har du noen gang hatt noen sånne tanker om at du har lyst til å gi opp den, eller at du ikke ser noe utvei for å komme fremover i den debatten? Ja, du, en sjelden gang, det går veldig fort over, men jeg merker andre si det veldig ofte i rusdebatten, at de trenger en pause fra å hoppe sitt Twitter, eller det kan ha litt å gjøre med hvordan det går med Twitter om dagen, da, men altså, at folk er frustrert over at det ikke går fortere, da. Og jeg har hatt flere. Som aktivist er man nok ofte det. Altså, du vil ha løsninger helst i går, ikke sant? Og ting tar tid. Politikken tar tid, og lovverkendring tar tid. Og så av og til er det jævlig frustrerende. Jeg har endt om å stå overfor politikere som er enige med meg, og nesten liksom kjefte på dem likevel, ikke sant? Fordi hvis du er enig, så gjør noe, da, for faen. Ja. Men, men nei, altså, dette er såpass viktig for meg at jeg aldri går lei, da. Altså, at jeg aldri gir opp. For da, jeg lurer mer på hva som skjer med meg den dagen jeg får vilja med, for da er det over. Altså, ja, da, ja, ja. Da det er liksom som idrettsutøvere og musikere eller komikere og en der, ja. Som liksom nå endelig, ja, ser ut Madison Square Garden, da, og nå blir de hele, og så er det solgt, og sitter de der fortsatt tomme. Ja. Jeg håper ikke det blir sånn, da, men det er den klassiske historien der. Kanskje. Ja. Men du var litt inne på det, liksom du forklarte om barndom og sånn, men har du noe sånn minne av første gang du tenkte at her er det noe som ikke stemmer, at ting er urettferdig? Ja, det har jeg. Jeg har ikke sånn der konkret liksom det første minnet, men det var egentlig når jeg hadde kompiser som ble litt sånn utstøtt, altså de fikk rykte på seg for å være sånne narkofolk, rusfolk, en som driver med rus og sånne betegnelser, og jeg er såpass gammel, altså jeg nærmer meg 40, at vi hadde jo internett, jeg husker en tid før internett også, men det var ikke så mye informasjon på internett i starten. Det var veldig søtt opplegg, mye sånn skoledagbøker, sånn her er favorittfilmene mine, her er jeg, sånn var hjemmeside før da. Men det var ikke så mye info om rus når jeg var 14-15 år, jeg hadde noen kompiser som var veldig nysgjerrige da, altså de ville egentlig bare ha svar på hva er det her for noe, hva er greia, og det var ingen voksne som ville prate med dem, og de voksne begynte å snakke dritt om dem, og begynte å sende rykter om dem da, og da noen av de endte jo med, eneste måten de kunne finne ut om rusmidler var å prøve dem. Ja. Det var jo ingen andre informasjonskanaler å bruke. Det kunne slå opp i leksikon, stod en dritt der. Erovid var kanskje online, men vi fant det ikke. Enkelte av de har det gått dårlig med også. Noen av de har jo dødd, ikke sant? Så jeg er litt sånn forbannet over det da. Jeg føler at det her er greit, at det er en vanskelig ting, liksom, sånn som andre tabuer med sex og vold og liksom. Det finnes mye som er vanskelig for voksne å prate om da, men det at de snur flisa og på en måte retter anklagen mot den som spør, det har jeg alltid vært litt bitter over, ass. Ja. Så nei, rundt sånn 14-15 år så merket jeg at det var kompiser av meg som fikk dårlig rykte blant de voksne, blant foreldrene, blant politiet, og det i mine øyne hadde ikke gjort noe galt, så jeg synes det var veldig urettferdig. Så vil du på en måte si at da for eksempel, eller noen av de vennene du mistet da, at du mistet de på grunn av at de manglet kunnskap om rus da,
Så de tok da, brukte seg selv som prøvekaniner, og så gikk det da åpenbart ikke bra med alle. Men du mener på en måte det kunne vært forhindret hvis de voksne hadde vært mer åpne og ærlige og faktisk informert i stedet for å begynne å dømme? Ja, jeg gjør det. Og det er ikke på en måte, det er ikke min mening å hinte om at de voksne liksom tok livet av det eller noe sånt, men det satte dem på en jævlig dårlig kurs da. Og også det å bare bli utstøtt, fordi for noe som igjen jeg mener var naturlig og liksom være nysgjerrig på alt. At de fikk liksom et stigma knyttet til seg som de ikke ble kvitt og sånn, det bidro veldig til at det gikk dårlig med enkelte av de. Og det kunne så lett vært avverget da, hvis folk var litt mer tolerante og rause og sånn. Så ja, jeg mener at det var en faktor for et par av de som har dødd, ja. Mm. Og det, sånn er det dessverre ennå. Altså, jeg skulle ønske det ikke var sant, men selv om vi har kommet langt i ruspolitikken og rusdebatten i samfunnet og sånn, så vi har fortsatt ikke blitt vant til rus, sånn som vi har blitt vant til andre ting som var litt rart når jeg var ung. Altså, si sex da, nå er det overalt. Vi er vant til det, før det var sex sjokkerende, og nå er vi mer sånn, ja, vi er så vant til det. Ja, det er jo ingen som blir overrasket hvis noen har sex på TV, altså på et reality-program eller noe lengre. Nei, det er alltid noen som blir sinnet for det, liksom, men det er ikke sjokkerende, den sjokkfaktoren har lagt seg, fordi nå er vi vant, ikke sant? Jeg kan bare fra barndommen, eksempel, altså hvis noen var homofil, når jeg var yngre, det var ingen da som var liksom sint på det eller noe, men det var rart, kan ikke du fortelle litt om det? Hvordan er det, liksom? Ja. Og de ville jo helst ikke holde den talen for 100. gang, de ville snakke om andre ting, men vi måtte bare vite litt mer da, og så det var en positiv nysgjerrighet, men i dag så ville vi mer sånn der, åja, du er det, altså who gives a shit, det er fint at du har legningen din og er stolt av den og sånn, men det definerer deg ikke, ikke sant, og jeg skulle ønske det kom dit med rus også da, at vi sluttet å være så jævla sjokkert hele tiden, at det er ikke så sjelden at folk røyker weed, det er ikke så uvanlig å ha ruserfaringer fra man var ung, og hvorfor skal vi forvente at alle er clean hele tiden, på en måte? Altså det, ja. Jeg håper at det blir, når de som er skeptiske til rus er veldig redde for normalisering, så bruker de det ordet negativt. Jeg bruker det mer positivt. Ja. For jeg tror ikke det fører til økt farlig bruk, i hvert fall, kanskje økt bruk, men det er liksom, et annet begrep de bruker er uskadeliggjøring, og jeg er sånn, ja, men så bra, herregud, la oss gjøre ting uskadelig, da. Hvorfor er skade bra, liksom? Så ja, normalisering har jeg veldig tro på, egentlig. Altså. Ja, for det er jo som du sier, at jeg tror altså, nå har ikke jeg noe fasitsvar på om det kommer til å bli mer farlig bruk, eller sånn som du er inne på. Men jeg husker jo bare når jeg er noen år yngre enn deg, jeg husker når jeg vokste opp, så var det på en måte veldig sånn at narkotika var en samlebetegnelse. Det var ikke noe som man skilte ikke på for eksempel cannabis eller heroin. Da. Det var liksom bare narkotika er farlig. Mm. Og hvis du prøver heroin, så går det en uke, så sitter du på plata og skyter heroin. Ja. Altså det var ikke noe utvei, det bare kom til å eskalere med en gang. At det var liksom den beskjeden, i hvert fall de som jeg husker det, at jeg fikk da, at liksom... Litt den samme, altså. Ja. Ikke sant? Så det er jo da nesten 10 år etter da, ikke sant? Mm. Og at det er jo da, jeg tenker jo personlig da, at som underbygger det du sa om vennene dine, så at det er greit å påpeke at ting kan være farlig hvis man bruker det feil, og at, at ulike rusmidler og sånn har forskjellig effekt da. Ja. Så jeg tenker at det er mye bedre at man sitter med den kunnskapen, så får man eventuelt i hvert fall tatt en avgjørelse på et bedre grunnlag, da. Mm, ja. Jeg er helt enig, og narkotika er et begrep jeg virkelig ikke liker, og det høres kanskje rart ut med tanke på at jeg har gitt ut en bok hvor det liksom er det største ordet på omslaget, men jeg kunne tenke meg å ha det i anførselstegn, altså narkotika, men det hadde sett rart ut. Mm. Så vi valgte design der det på en måte ser litt sånn ut. Ja, for de som ser på YouTube, skal jeg anførselstegn. Dra den opp her. Det er ikke politiet også, det er politiet og narkotika. Ja, ikke sant? Ja. For det er da titteren på boken din, Politiet og narkotika, overgrep, sensur og politisk innflytelse. Det stemmer. Hvor da, en ting som, altså det, du kan, vi kan på en måte starte i starten av boka da, hvor da på en måte du legger opp til forklare hvordan boka skal være, men først så har du jo, en ting jeg likte veldig godt da, var at du har, forordet er da skrevet av en politimann, ja, som heter Bård Dyrdal. Bård Dyrdal, ja. Riktig. Hvor da han forklarer, vil du kanskje si hva du ønsker å oppnå med boka, og hans
forståelse av det, og at han på mange, jeg vil si på mange måter at han går god for mye av det du har å si da. Mm. Og det kan vi komme tilbake til senere også, men Bård Dyrdal da, er jo på en måte da en, kanskje en av de mer liberale politimennene, vil det riktig være å si, som jobber, ønsker da, som på en måte er mye av tema i boka, at et rusproblem da, er da, altså det er ikke et ordensproblem, det er et helseproblem da, ja. Som på en måte er et slags overordnet tema i boka di, det det. Hvor du da bruker ulike eksempler og historier fra eget liv og ulike saker som har kommet fram for å vise de to ulike frontene som hele tiden kjemper mot hverandre da. Mm. Vil du si, det er riktig å si ja, så langt? Ja, det vil jeg altså. Så kan ikke, hvis vi starter, vi kan på en måte starte med før vi går inn, så tenker jeg at det er greit å få på plass et par begreper som kanskje ikke alle vet hva er, i boka di. Da er det for eksempel, vi kan starte med, som du var inne på i starten, av narkotwitter. Ja, narkotwitter, ja. Ja, som det også blir nevnt litt i boka, fordi, for de som ikke vet hva det er, kan ikke du dra oss kort igjennom det? Jo, det kan jeg. Det var jo mye spørsmål om vi skulle bruke det navnet, som vi var inne på i sted, så narkotika er jo egentlig en sekkebetegnelse, ikke sant? Det betyr egentlig bare alle de stoffene som er ulovlige, og derfor var det kanskje også litt sånn skummelt å ha i navnet, det er enkelte som kritiserte det. Men vi gikk for den. Kort fortalt, narkotwitter er en gruppe med rusaktivister som bruker Twitter som hovedplattform, og som har noen chatrom der, og noen hashtagger og noen greier, og har vært veldig ivrig på innsynsbegjæringer og det å samle inn beviser for måten narkotika har blitt håndtert i Norge. Og ja. Veldig mye av boken min er basert på de avsløringene som har kommet i media, og de har i stor grad kommet fra innsynsbegjæringer, gjort av stort sett anonyme folk i narkotwitter. Jeg har vært en av de som har ikke sendt så mange begjæringer, men bidratt til å bearbeide materialet og på en måte spre det og sånne ting. Og det er jo en gruppe som har stått bak ganske mange avsløringer. Ja, for det føler jeg bare er viktig å presisere, at det er på en måte ikke en gjeng konspirasjonsteoretikere som sitter og melder ting om politiet. Det er faktisk, man har bedt om altså innsynsbegjæring som du ser, ja. Og så har du faktisk da bearbeidet det materialet de har fått, og så har de faktisk fått ting på plattform i media, fått endring ut fra det da. Ja. Så jeg føler liksom for å gi cred at det faktisk har vært legit endring på grunn av det da. Ja, det har det. Jeg er glad du sier det, for det er jo den seriøse siden her, at det er en gruppe som har levert gode resultater, viktige avsløringer, men så er det også en veldig flat struktur, vi har ikke noen leder, og alle kan bruke den hashtaggen, alle kan være med, liksom, og så vi har jo masse, hva skal jeg si, originale folk også, noen driver med konspigreier også, og mange av de har et veldig anstrengt forhold til politiet, så det er også noe grunn til at fokuset vårt ofte er der, da. At jeg er kanskje en av de som ønsker litt mer fred, altså jeg ønsker jo ikke at det skal være meg eller oss mot politiet, men at de skal klare å liksom legge det bak oss og se fremover. Men mange av de som er med i narkotwitter, og for så vidt også venner av meg, har på en måte blitt traumatisert da, av å møte sin politi, og de er veldig sinte, oppgitt, frustrert. Så de vil nesten ha hevn. Så i det jeg sier noe som ikke er veldig sint eller fintlig om politiet, så får jeg høre da mine egne ofte. Ja. Men det er en gruppe som er ganske variert. Veldig mange av dem er anonyme. Vi har møtt hverandre, mange av oss, men mange har ikke møtt det så. Og den friheten, den åpne strukturen, det føler jeg helt essensielt. Fordi det her skal ikke få noe orgnummer, eller lederskap, eller styre. Dette er en løs bevegelse for alle de som har hatt erfaringer i livet som har gjort at vi har blitt veldig opptatt av det her. Mm. Mm. Det er spennende å høre hva du tenker. For det eneste, jeg vet ikke hva du tenker, men kan det åpenbart fort til veldig mye bra, men er det også far for at det kan bli sånn ekokammer? Oh, ja da. Ja. Ja da. For at, er det noen måte, på en måte man kan generere, få nye folk inn og få inn nye stemmer og få andre synspunkter og sånn også? Eller hva tenker du om det? Ja, nei, dette med ekokammer er så vanlig. Altså, med en gang du samler en gruppe med folk som er ganske enige om en ting, så har de jo en tendens til å ikke utfordre den enigheten så veldig mye. Ja. For det er jo det som binder dem sammen. Så det skjer overalt, men det jeg ofte ender med å gjøre i gruppa er jo på en måte å roe gemyttene og prøve å, nå må vi være saklige her, men som sagt, det er jo åpent, ikke sant? Så enkelt er det jo som går jævlig hardt ut eller er litt ufine i debatten og sånn, og da får ofte hele gruppa et stempel da, for at vi er en gjeng med ufine folk, men
Ja. Nei, hva var noe spørsmål igjen? Nei, bare i forhold til om, altså åpenbart, altså, det har fått til utrolig mye positivt, men er det noen måte man kan få det et steg videre på, kontra at kanskje det er de 4-5 samme, eller 100 personer som underbygger de, bare bygger hverandre opp, kontra kanskje man får noen kritisk synspunkter på ting også? Ja, ikke sant, for å unngå den ekokammer-greia. Ja. Ja, skjønner hva du mener. Der er du inne på noe som jeg ikke har tenkt på før, faktisk. Det er en liten sånn svakhet. Vi skulle kanskje ha hatt litt mer rekruttering fra utsida. Folk som var mer uenige med mange av oss. Det hadde nok vært bra. Jeg vet ikke helt hvordan vi skal få det til, men det burde vi. Nei, jeg bare merker sånn fra eget liv, og jeg har sittet på hytter med kompiser og diskutert politikk, og så sitter jeg med en jeg er helt enig i. Men så er det også veldig spennende å diskutere også med folk. Det får de åpenbart sikkert gjort på Twitter, men diskuterer med folk på en saklig måte, som har kanskje et annet synspunkt, men som ikke bare at politiet er best, men at faktisk har noe saklig og formativt å komme med, da. Ja, og det, av og til på Twitter så prøver jeg liksom å huske på det, da. Så i det vi har hatt en diskusjon med en eller annen person, eller jeg har da, over sånn 5-6 poster, og så vi kommer på ingen vei her, Så kan jeg skrive sånn, ja, vi er uenige, og slenge på en liten smiley, liksom. Og det blir alltid kommentert som at sånn, oi, jøss, det her går vi i stand. Og det er litt trist, på en måte, fordi det er jo sånn det burde vært. Altså, det burde jo egentlig vært normen, at vi ikke klikker på hverandre personlig fordi vi er uenige, men det går en kule vart når man gjør det bak en skjerm, ass. Ja. Jeg tror face to face er noe helt annet. Ja. Så ja, det gjelder å være dannet, tror jeg, ass. Og folk er stort sett kule, i hvert fall på tomannshånd, ikke sant? Vi blir støkk i disse rollene våre, og jeg tror vi ofte henger oss opp i symboliske ting, da. Det er jo bare mennesker, dette her, alle sammen. Så, ja. Det gjelder å være kul. Ja, det gjelder å forstå hverandre. Jeg er helt enig. Ja. Jeg synes det er veldig, veldig fornuftig sagt, ja. Og du snakket liksom om at det var en del der som hadde en del negative opplevelser med politi og sånn i det miljøet. Ja. Og det skriver du jo fint om i boka, og blant annet du starter med en selvopplevd historie om en kompis av deg, som kanskje var noe av det vi var inne på i starten, da, som du kaller Kristoffer i boka i hvert fall, som da på grunn av en dårlig opplevelse med politiet kommer skjevt ut i livet, og får en dårlig opplevelse ut fra det. Ja. Men så snakker du også litt om din egen opplevelse med politiet, i forhold til at du stort sett har vært ganske heldig i din interaksjon med politiet, sånn jeg har forstått det. Ja. Men du har også likevel da fått en del sånn, som kanskje sier mer om samfunnet generelt, da, men at hvis du har søkt jobb, for eksempel, at du har fått noen negative tilbakemeldinger på ditt engasjement rundt rus, da. Jeg har det. Ja. Jeg digger at du har lest boka med, altså. Og husker den. Det stemmer. Det var en veldig trist overraskelse, husker jeg. Jeg prøvde, det var jo noe av grunnen til at jeg var anonym også, var jo på en måte å prøve å separere litt, da, sånn hobby meg og proffe meg, eller noe sånt, men nå har jeg det glidt helt sammen. Men ja, nei, kort fortalt, jeg har jo en tverrfaglig master og bachelor, og den er ikke så veldig yrkesrettet, så på arbeidsmarkedet så har det ikke vært så lett, og det har vært et par ganger hvor det har skjedd noe rart, sånn at jeg har kompetansen, men så har plutselig stillingen blitt lyst ut på nytt, for eksempel, og i et av de tilfellene så ringte jeg opp han ansetteren og spurte litt om det, men jeg har jo kompetanse, hvorfor vil dere ikke ha meg, på en måte, og da sa han, etter mye om og menn, da, at nei, hvis man skriver om rus 2-3 ganger i avisa, da, det er forståelig, men når det blir sånn 7-8 ganger, da er det noe som skurrer. Og det sitatet der, det har brent seg fast. Jeg vet ikke helt hva det betyr, egentlig. Da er vel jeg en mistenkelig fyr, da, eller en du ikke vil ansette på en eller annen måte, og det skjønner jeg ikke helt. Jeg har aldri sagt noe, at folk burde ta drugs, eller jeg har aldri sagt at farlige ting er ufarlige, eller jeg vet ikke hva jeg har sagt galt, da. Jeg har bare snakket om feil ting. Da er vi litt tilbake på det der ignoransesporet igjen, da, hvor det å vite lite er kult, og det å vite mye er dumt. Så da ville jeg jo sikkert ikke jobbe der, da. Helt greit at jeg ikke fikk den jobben, liksom. Men samtidig så skriver jeg også det at det er det eneste kjipe jeg har opplevd ved å være en fyr som snakker masse om rus, egentlig. Jeg har kompiser som det har gått dårligere med. Jeg er en del av den etniske minoriteten. Jeg er hvit. Jeg er stort sett veltalende, altså det. Høy ressurs på mange måter, og det gjør at man slipper litt billigere unna, tror jeg. Ja. Det sier du jo, og snakker jo som i boka, at du nevner da altså personer som ikke er etnisk norske, ja, som kanskje har hatt det mye vanskelig. Er det på en måte man hører jo veldig ofte det at om det kommer til interaksjoner med myndighetene eller jobbsøkning, at det er mye vanskeligere for
mennesker som ikke er etnisk norske, men du da som åpenbart har venner som på en måte har hatt de opplevelsene, er det noe du kan trekke fram et eksempel du kan gi på hvordan kanskje en forskjellsbehandling kommer frem? Ja, det, den er jo veldig subtil da. Den, den norske fremmedfrykten er veldig sånn, ofte med lav stemme, selv om vi kanskje ser den med høy stemme på internett. Så er det det at vi er et ganske homogent samfunn, og vi er et veldig fellesskapsdrevet samfunn, og det er veldig mye fint med det. Vi har høy tillit, og vi har alle muligheter på en måte, men du skal passe inn i en mal da. Du skal ligne på resten, og du skal passe inn i en boks, og hvis det er noe, bare en liten ting som avviker, så kommer du litt mer til kort, og etter hvert blir det et mønster. Du bare stiller bittelitt svakere i hver prosess. Og det kan være for eksempel at du har en annen hudfarge, eller et utenlandsk navn, eller for min del at du har skrevet noe om rus. Altså bare sånn bittelitt avvik da. Så plutselig stiller man svakere enn de andre. Og det er veldig uheldig at vi er så strenge i Norge, tror jeg vi skal si. At vi ikke er flinkere til å være litt sånn rundt i kanten og chilleren og lar det gå. For jeg tror det er der det kommer inn, at vi er liksom fremmedfryktige da. Alt som er litt sånn ukjent er skummelt, og derfor negativt. Men egentlig er det ikke sikkert det er negativt. Egentlig kan det enda være spennende også. Nei, jeg tror kanskje det rett og slett bare er at frykt, i hvert fall mange tilfeller, bunner ut i mangel på kunnskap da. Ja. At man er redd for ting man ikke vet noe om. Absolutt. Så sikkert er et eller annet biologisk naturlig ut fra steinalder, et eller annet, uten at jeg vet noe akkurat det, men det er vel, det er vel noe der, kan jeg tenke meg. Men en ting er, sånn, hvis vi går da, etter du har da hatt det foråret av Bård Dybdahl, så går du over i da rusens historie da, i boka. Jeg tenker det hadde vært veldig kult og interessant å liksom bare få, hvis du kan liksom gi oss et sånt overordnet bilde av historien da. Altså, ikke trenger ikke å dra hele boka selvfølgelig, men jeg satt og leste, så det var veldig mye ting ikke jeg visste som jeg også synes var interessant da. Ja, gjerne. Det er jo svære linjer, så vi får jo selektere litt her, men mye av det jeg skriver om er jo om norske forhold, så det er på en måte den norske ruspolitikkens historie, kan du kanskje si. Jeg har jo litt med om at liksom mennesker har trolig ruset seg siden tidenes morgen, og vi fortsetter bare også. Altså, du finner ikke en kultur på kloden hvor, kanskje unntatt sånn inuitene og de som bor der hvor det bare er is, de lever ganske sånn rusfritt. Ja. Og det overrasket meg, egentlig. Altså, at de ikke driver og snurrer rundt og gjør seg selv svimle, eller altså, et eller annet, men det ser ikke sånn ut. Utover det da, så er det overalt. Alle kulturer, til alle tider, så har mennesker brukt rusmidler. De eldste sporene vi finner er jo, kan gå så mye som 10.000 år før Kristus med cannabis i Kina og sånn. Så det er en veldig naturlig ting. Og i Norge har vi en ruspolitikk som ikke er laget av nordmenn. Altså, kommer egentlig fra Richard Nixons kampanje War on Drugs på 60-tallet, som de da USA da klarte å få inn i FN, sånn at medlemslandene i FN forplikter seg til å følge samme politikk, et traktat. Og så har vi hoppet på det da, med hud og hår, alle nordmenn, og tenkt at det her er veldig sånn norsk. Det er egentlig fra 60-tallet utover, at vi får en gjeng med sånne hippier i Slottsparken, akkurat når det er Vietnamkrigen, og alle er litt sånn redde for hva som skjer med ungdommene, de begynner å få langt hår, og begynner å bli jævlig rare, og nye rusmidler, og så kommer på en måte heroin etter hvert også, og bekrefter frykten, for da blir mange avhengige og får problemer. Så vi gikk inn i en linje hvor vi først så på rus som et slags sånn sosialt problem, muligens et helseproblem, og så ble det et ordensproblem. Så ga man politiet veldig mye av det ansvaret, og så begynte vi å bli ganske sinte da, på de som rusa seg. Og i Norge så ser det ut som at det kanskje er en oppfatning som har å gjøre med at man er liksom ulydig. Altså at du skal ikke bryte de lovene. Dette er viktig for fellesskapet vårt, at du ikke er ulydig på den måten, men så er det ganske personlig å bruke rus også da. Det kan være et stort offer å gjøre det, og ikke gjøre det for alles beste. Så vi kom inn på et spor der med en straffelinje i ruspolitikken som jeg mener har vært helt forferdelig, og ført til masse lidelse og død. Så vi begynner på en måte der. På 60-tallet så var det mange nordmenn som så på det som et før narkotikamarkedene ble etablert, så var det stort sett bare leger og deres slektinger som spiste disse pillene og tok morfinen, og da
da snakket man veldig varmt om det, at liksom, ja, det her er pasienter. Ja, for det synes jeg var veldig interessant i boka, som jeg ikke visste, var jo da at på helt starten av 60-tallet, ja, så var tydeligvis Norge et av de ledende landene på behandling av rusavhengige. Ja. Og da, som du sier, da, mye av grunnen til det var at da var det gjerne de høytstående som var avhengig av rusen. Det... Og da må man selvfølgelig hjelpe til. For da var det det var et senter som ble startet, var det ikke det? Jo, stemmer, på, ja, på HV Land under helseminister Carl Evang. Ja. Og det var fascinerende å finne i litteraturen, altså, for da var ikke rusmarken etablert, altså, du fikk liksom ikke kjøpt heroin på gata, eller det var ingen som hadde noe å by på. Og da hadde vi allerede en sånn alkoholistomsorg i Norge, som har pågått i cirka 100 år, og alkisene var ansett ganske lavt, og behandlet jævlig dårlig. Så når de åpnet klinikken på HV Land, så var det den første av sitt slag i Europa som skulle behandle rusavhengighet. Og da var helseminister Carl Evang veldig ute og sa at sånn, dette er ikke som alkisene, dette er ordentlig fine folk. Det er en slags yrkesskade ved å være eller kjenne medisinere. Så, og det som er litt sånn ekkelt med den er at, selv om vi selvfølgelig har veldig fint sagt, så det kommer litt sånn klassesmak av det, ikke sant? Altså, det var høyressursfolk, og da er det greit. Men når lavressursfolk ruser seg, så er du plutselig frem med pisken da. Ja, for det er, som jeg føler kanskje danner et ganske tydelig bilde på det du beskriver der, er jo, som du nevnte, han helsedirektøren Carl Evang, da, sånn som i 1961 så er han med på å åpne senteret, og er opptatt av at det her er da en helseutfordring, ikke en ordensutfordring. Og så, som du nevner, så kommer hippie, og så blir man påvirket av Vietnamkrigen og ting som skjer andre steder i verden. Og da er det på en måte den vanlige mannen i gata, eller kanskje underklassen da, som begynner å ruse seg. Og da er jo plutselig, det går vel ikke mer enn 4-5 år, så er plutselig Carl Evang, da han helsedirektøren, hender helt kurs da, ja, og mener at da rus er noe som må bekjempes med straff. Ja, ja. Det stemmer. Det er kult at du, jeg digger researchen, mann. Du minner meg på viktige, gode ting jeg har skrevet i boka mi. Ja. Men det stemmer. Altså, i Norge, så, på grunn av at vi er et sånt fellesskapstenkende samfunn, så tror jeg også, det kan i hvert fall litt forklare hvorfor vi har veldig tro på straff da, som virkemiddel. Jeg tenker at ved straff, så, da, det er en veldig kraftig reaksjon, og det er det. Det vil funke. Og det begynte å bli ganske ille på 60-tallet, altså det gikk dårlig, det spredde seg, og husk at det var helt nytt, så på den tiden var jo 10 overdosedødsfall i året, det var mye, i år så ville vi si at 300 er mye, men da, de ville slå hardt ned på det, og norske politikere bidro veldig til det, det var ingen forståelse på Stortinget, de har sagt mye stygt om rusbrukere gjennom tiden, skulle sende dem til Svalbard, og det var ut av landet med det liksom. Ja, det sa jeg ved trussel om at, forslag om at, er man rusbruker, så må man sendes ut av landet. Ja, ja. Altså, det finnes ikke en streng nok straff, liksom. Og da, resultatene var jo helt forferdelige, altså gjennom 60-tallet, fra vi fikk disse lovene, og langt ut på 80-tallet, så var det massiv økning i både bruk, kjøpsalg og død. Jeg kan aldri hevde at straffepolitikken har gått bra, eller levert de resultatene den skulle. Målet var egentlig at de skulle blitt kvitt narkotika, men nå er det til salgs i alle norske byer, så det gikk jo ikke så bra. Men på 80-tallet så begynte vi for første gang i Norge med sprøyteutdeling for å hindre, for da hadde vi en HIV-epidemi som skjedde i hele verden, Europa spesielt da. Og da fikk man et dilemma da, ikke sant? Altså, skal man legge til rette for rusbruk med sprøyte ved å gi dem? Eller skal man nekte å gi dem sprøyter og trolig oppleve at flere får HIV? Og på den tiden veldig dødelig sykdom, så... Man valgte det rette der. Man valgte å drive med skadereduksjon, som det så pent het og ofte heter ennå. Så man valgte det rette i det dilemmaet der, men der ser vi på en måte hvor hard den linja har vært, da. At man til og med vurderer å ikke gi helsefremmende tiltak til en del av befolkningen som får en veldig dødelig sykdom veldig fort. Det vitner litt om hvor ivrig vi var på narkokrigen, narkokampen. Ja, for jeg vet ikke hvordan du stiller deg til det, men når jeg satt og leste boka di, så var det sånn... Så prøvde jeg liksom å forsvare andre siden da, for å prøve å få to perspektiver på det. Nice. Og så tenkte jeg liksom, når med en gang narkotika gjør sitt inntog i Norge, og man ikke har hatt noe sånt før, og ikke vet hvordan man skal bekjempe det, ja, så kan jeg på en måte til nød forstå
at man da tenkte ok, her må det straffes, her må vi gjøre ekstreme tiltak for å bli kvitt det problemet så fort som mulig. Men det som fascinerer meg så mye er sånn utover 80-tallet, sånn som du beskriver, så ser man da at som du nevner i boka, så er det da en strafferammene for rus blant annet, da er 40-dobling av, av strafferammen, altså det er maks for hva du kan få bli dømt for i forhold til rus da. Men til tross for det så ser man at antallet som bruker det og overdose likevel øker parallelt, og at man da ikke ikke noen varsellamper går hos myndighetene. Man greit, kanskje man gir det 5 år da, ser at ikke det fungerer, men det er jo, det går jo 20 år før det skjer noen ting. Absolutt. Og det var jo, som du sier, nevner også at liksom, det var politiet da, kunne, for å bekjempe et rusproblem på 80-tallet, skulle man bruke vold og banke opp en narkoman og slette han i skogen i Maridalen, for at han skulle gå hjem i over en mil, bare for at nå skulle han lære at det her var ikke greit. Ja, det stemmer. Det er en del av en sånn tough love-tankegang, som ikke er, brukes lenger, håper jeg. Altså, psykologien var, brukte litt tid på å finne ut av det der, at i gamle dager, hvis du hadde en datter som brukte rus, altså det beste du kan gjøre er bare sparke henne ut på gata, sånn at du på en måte angrer, og så slutter hun å ruse, så kommer hun hjem og så er alt bra igjen. Ja. Men i dag vet du at det stemmer jo ikke. Det er den verste du kunne gjort mot henne. Det reduserer sjansen hennes for å lykkes, ikke sant? Det er vel oppskriften for et liv i gatene. Ja, heldigvis vet vi det nå, så selv om det fortsatt skjer, så er det ingen som sier du burde gjøre det, men for å gå litt tilbake til der vi var, altså denne fremmedfrykten, jeg snakker ikke om innvandring når jeg sier det, jeg snakker om frykten for det ukjente, liksom xenofobi, og vi som samfunn, vi ble støkk på et veldig sånn dårlig spor, fordi vi ville ikke lære noe om rusmidlene, vi ville bare få de bort, ikke sant? Og da ble det sånn fra 60-tallet utover at vi skulle jo bli kvitt, det skulle bli borte, så vi skulle lære noe om hasj når vi er kvitt om 10 år, ikke sant? Det er ikke noe grunn til å lære noe om det. Men så ble vi jo ikke kvitt hasjen, ble ikke kvitt noe av det, og så fortsatte kampen mot narkotika uten at man var nysgjerrig på narkotika, uten at man lærte noe om det. At det faktisk er forskjell på disse stoffene, både når det kommer til risiko, effekt, bruks, håper jeg, attraktivitet. Så vi gjorde den store feilen at vi fortsatte å leve i en slags ignoranse, og det er også en veldig lei konsekvens av den politikken vi har hatt, er at forskningen har jo stått bom stille på, i omtrent 50 år da. Hvem vet hvor vi kunne vært, ikke sant, hvis vi hadde begynt da. Det fantes LSD-forskning på 60-tallet som hadde kjempegode resultater, som bare ble stoppet. En av de som vant Nobelprisen, Francis Crick, som fant DNA-helixets form, han fant det mens han var på LSD. Det var da han så det. Ja. Ikke sant? Så disse stoffene, jeg sier ikke at alle forskere burde ta LSD, men noen, særlig filosofer kanskje, men vi kunne fått til så mye her da, men vi fortsatte i det sporet der vi skal bare kvitte, skal bare bort. Og da endte vi opp med den situasjonen vi dessverre fortsatt er i dag, da, at folk vil ikke vite noe om det her, og de er stolte av å ikke vite noe. Å, jeg vet ikke så mye om hasj, jeg kan folk si med stolthet i stemmen, ja, good for you, men er det noen andre temaer vi snakker sånn om? Og samfunnsproblemene, de består. Jeg er helt sikker på at vi vil få ned dødsfallene, at vi vil få en tryggere bruk, kanskje mer bruk, det må vi deale med hvis vi har en politisk endring. Og det... Det håper det er en slags forklaring på hva som gikk gærent. Altså, vi må holde oss nysgjerrig. Vi må fortsette å ville lære om ting. Også de som gjør at vi får litt vond følelse i magen. Den kan bli borte hvis vi bare lærer. For det er jo det, selvfølgelig det, nå blir det kanskje litt gjentagende, men det er jo det drastiske skiftet fra pasient til kriminell, da, som virker som at er da at den håndteringen har mislykkes totalt, og at man til tross for mange år med resultater, altså resultater i form av at man ser at ting ikke fungerer, da, så er man ikke villig til å endre synspunkter og altså hvordan man håndterer situasjonen. Da. Ja, absolutt. Og det var vel i, nå skal jeg ikke si helt sikkert hvilket år det var, men en ting jeg så i boka di, og som liksom kanskje er med på beskrivelse folk skjønner, da, er at Det var vel en Lars Holmen, er det det? Ja, som sa at det er ikke så farlig om vi vinner kampen mot narkotika, så lenge vi aldri taper. Det er det viktigste, at vi aldri taper. Hva enn det betyr. Ja, og liksom, da føler jeg på en måte at man er i en sånn situasjon da, hvor man kanskje innser at man har feil, men har ikke lyst til å innrømme det. Ja,
Ja. Det stemmer. Jeg lurer på hva han mener med det, egentlig. Ikke sant? Altså, for i mine øyne så er jo krigen tapt. Jeg husker ikke hvilken komiker det var. Det er et kjent sitat med liksom, narkokrigen er over, og narkotika vant. Altså, sånn, vi burde egentlig gi opp den ambisjonen her nå, som rusmidlene skulle bli borte, men nå er det til salgs overalt. Ja, men hvor lenge skal vi fortsette da? Det var sikkert Carlin, eller George Carlin. Det tror jeg faktisk det var. Ja. Takk. Ja. Tenk å glemme Carlin. Jeg husker Carlin. Jeg var selv på en ruskonferanse, fikk lov å være med foreningen til FN i FN-lokalene i Wien i mars. Og da var vi innom et møte som handlet om hvordan det gikk med kokainutviklingen i verden, og da nesten alle som var på møtet var politifolk fra hele verden, via Skype og i rommet og overalt. Og da var det bare, rapporten var, altså, det er mer kokainproduksjon enn før, etter pandemien særlig, den er renere enn før, den er billigere enn før, det er flere aktører, det er flere smugleruter, det når flere markeder. Alt er økning da. Ja. Økning i brukere, øker i problemer. Og de satt der og sa bare, nei, vet du hva, hvis vi bare får litt mer penger nå, litt mer penger til politiet nå, så har vi den. Og en av våre makker... Og de sa det fortsatt? Ja, ingen av de som vurderte en strategiendring. Nei. Og en av våre kolleger fra Storbritannia tok mikken og sa bare sånn, det er rart å høre på for oss fra utsida, altså, hvor lenge skal dere holde på med dette her? Ikke sant? Altså, og det svaret han fikk da var fra en engelsk politimann, som var et helt sånn absurd resonemang med at, ja nei, jeg kjenner en barndomsvenn av meg, har en sønn, og den sønnen spiser piller, og derfor tror jeg ikke det er så lurt at vi legaliserer narko, nei. Og så liksom, lo de alle i rommet. Og liksom, ja, det tror ikke det blir bedre akkurat. Og det er en veldig sterk motvilje til å i det hele tatt vurdere andre strategier enn en veldig harde forbudslinje. Og for å være litt samfunnsviter, uten å gå for mye i dette her, altså, så er det sånn, du kan se det som et sosialt problem, et helseproblem, eller et juridisk ordensproblem. Og jeg mener det er et sosialt problem, først og fremst. Hvis du tar mye rusmidler, så kan du bli sosialt rar, du kan enda droppe pliktene dine. Hvis du bruker for mye, så kan det gå ut over helsa di. Hvis du blir avhengig, da er det et helseproblem. Mens ordensproblem, det er kanskje hvis du, la oss si, spiser fleinsopp og får psykose og løper naken i gata eller noe sånt, men da er vi over på oppførselen og ikke på rusmidlet. Så nå er det snakk om at det skal være et ordensproblem eller et helseproblem. Jeg vil helst at det ser som et sosialt problem, hvis det i det hele tatt er et problem. Men det der justissporet, det gjør at politimyndigheter og andre har blitt veldig vant til at det her er deres jobb, og så vil ikke gi den fra seg. Så ja. Jeg tror det er mye som kunne være bedre. Ja. Men som i forhold til at du vil at det skal være et sosialt problem, tror du kanskje noen, i hvert fall, noen ville påpekt også at det har jo, kommer an på mengde og hvilket rusmiddel du tar, men det er jo åpenbart når disse går knyttet til helse ved å ta for mye rusmiddel av, vil du si du er enig i det? Ja, jeg er det. Ja. Jeg er glad du tar tak i det, altså, absolutt. Men det er på en måte neste steg. Altså, hvis det oppstår problemer med rus, så er de først av sosial art, vil jeg nok sagt. Og det handler om at... Mener du da på en måte at med forhold til sosial art, tenker du da kun oppførsel, eller hvordan vi hele samfunn altså stiller oss til rus, da? Hvis det gir mening, altså er det da et sosialt problem med at forhold til at man ikke vet noe, så man da begynner å dømme folk, eller at man har veldig sånn... Hvis for eksempel du sier at du har røyka cannabis, så får du en stereotype slengt etter deg med en gang. Er det det, eller er det bare oppførsel du tenker da? Nei, altså, mer på oppførselssida. Ja. Det er bra du spør, for jeg sitter og bruker veldig store begreper her, så det kan tolkes mange veier, så det er bra å presisere det. Nei, altså, jeg tenker sånn, hvis en person begynner å bruke rusmidler, da, så kan jo det gå veldig fint. Hvis den personen bare gjør det når han eller hun skal, ikke sant? Altså sånn, på kvelden etter at du har gjort alt du skal, der er det kanskje en lomme med tid hvor du kan røyke en joint eller ta deg et glass vin eller sånn, der passer det. Da trenger du ikke å bli fyllesyk neste dag, kan dra på jobb, gjøre de sosiale pliktene du har, ikke sant? Og da kommer det an på hvor mange du har av det, ikke sant? Hvis du har barn, så har du ikke så jævlig mye tid, ja, da burde du ikke bruke så mye rus heller, ikke sant? Så det er det sosiale rammeverket som på en måte avgjør om det blir et problem eller ikke. Og så har du det sosiale arenaer, hvor folk stiller opp på fest og blir alt for fulle og oppfører seg rart, det er et problem, ikke sant? Men helseproblemene, de kommer stort sett, spørs jo hvilket rusmiddel, så klart, men når du bruker mye, og når du kanskje ellers har en usunn livsstil og sånne ting, da begynner det å bli et helseproblem. Avhengighet er veldig lett å gå på en smell med, og da er det et helseproblem, vil jeg si. Ja. Men så er det dette med ordensproblem, Det er en veldig rar forbrytelse å bruke narkotika. Du er både offer og gjerningsmann i det du tar drugs. Så da lurer jeg litt på hvem som skal reddes fra hvem, da. Ikke sant? Og orden, det er ikke det samme som å slå folk, stjele ting. Det ligner ikke helt. Så jeg synes at det skal være et ordensproblem. Det handler bare om at
At vi snakker om et fenomen som vi er redde for og sinte på. Ja. Det her er ikke noe... Det er, ikke, altså, det er et spørsmål, ikke noe kritikk, men sånn. Vil det være riktig å si at, sånn som du snakker om de sosiale utfordringer, så hvis man kanskje kommer skjevt ut, som du sier, at på et sosialt plan, da, at man blir rar fordi man bruker for mye rus, eller den biten der, også kan gjøre at det er større sjanse for at det blir... en helseutfordring i form av at man kanskje da blir mer avhengig, man bruker mer, man mister kanskje kontakt med omverden, som gjør at det blir en slags ond sirkel da. Ja. Er det, det, ja, ikke sant? Da henger jeg, mye mer med. Ja. Det er det jeg gjør. Altså, ja. Fordi vi la oss si du møter en fyr på fest, og så er han mye mer ruset enn alle de andre, så er det liksom, ja, hvorfor er han det, ikke sant? Og da kan det jo hende at han ruser seg ganske ofte, særlig hvis det dukker opp rus i en setting hvor det ikke skal være det. Et sted hvor alle er edru, så er det en fyr som er ruset. Så er det sånn, ja, men da... Trolig gjør han det ganske ofte. Det er ikke sånn han har vært edru hele uka, men han drakk for foreldremøte på en måte. Ikke sant? Altså, det er trolig et helseproblem. Ikke sant? Han gjør det nok litt ofte, han der. Det går nok utover leveren, eller hodet hans, eller et eller annet. Så det er sosialt først. Rus kan være gunstig sosialt, alle nordmenn vet det, drikker litt, da løsner vi i snippen og sånn. Men så kan det skli ut, og da blir det helseproblem. Men ordensproblem ser jeg egentlig aldri at det er. Det er veldig skummelt å behandle det sånn. Så ja, for meg, det har jo å gjøre med at jeg er samfunnsviter også, da. For meg er sosialt, det er jo veldig mye. Ja. Men det er mye som er greit. Ja. Liberal samfunnsviter også. Men en ting som har vært interessant, jeg vet ikke om du snakket om det når du var med til FN der, men sånn når de politifolkene da, som snakker fra ulike land og sånn, har den holdningen de viser der, snakket dere noe om hvordan de stiller seg, for eksempel at i ulike deler av Europa og i USA og sånn, at det blir mer og mer legalisering og den biten der, eller hvordan stilte de seg til det, eller snakket de noe om det? Ja, nei, vi fikk ikke anledning til å snakke så mye på det møtet, det hadde vært veldig kult å spørre om sånne ting, men jeg har fått en liten sånn inntrykk av det via, jeg ser jo også på konferanser og litt sånn foredrag om dette her da, faglig sett, og man merker veldig fort om den konferansen er arrangert av noen som er, hvilken politisk fløy de liksom tilhører, eller hvilken av de to sidene av debatten da, de som er veldig positivt til straff eller ikke. Og jeg har merket meg det at det er veldig mye snakk om det, liksom the legalizers, at vi omtaler som en slags sånn skummel gruppe. Ja, det er ikke et fint ord. Nei. Og for mange år siden, det var en gammel komiker, Tommy Chong, Cheech and Chong, sønnen hans solgte bonger på nettet, med hans navn, jeg tror ansiktet hans var der også. Og så klarte han å sende en bong til Alabama, hvor de også har forbud mot sexleketøy, og da ble Tommy Chong arrestert. Og da, akkurat som forsnakkelse fra om det var FBI eller hvem det var, men han politimannen som stod, han sa «We caught one of the biggest legalizers». Altså sånn, det her er en stor fisk. Liksom. Ja. En av de som påvirker folk til å tro at politiet ikke burde jobbe med drugs. Mm. Og det, de slås tilbake da. Ja. Det handler jo om politiets beste der, altså. Eller statens kanskje. Men ikke om folkets beste, ikke om vitenskapens beste. Nei. Så egeninteressen der, den synes jeg er interessant. For det er jo noe jeg synes er fascinerende også, er at man fortsatt er opptatt av det der war on drugs, ja. Som var da, som du var inne på tidligere, det er et begrep som liksom kom med Richard Nixon. Men så er det jo også skummelt å tenke på da, at om det var vicepresidenten til Nixon, eller hva det var, som kom, som du nevner i boka, som da havnet, han var i fengsel, gjorde du ikke? Jo, det er Watergate-greia. Ja, Watergate, og når han kom ut igjen og snakket om hvordan begrepet war on drugs faktisk ble til. Det var vel det at det var to fiender Nixon hadde når han var president i USA. Det var de som var antikrig, altså hippievegelsen, og da var det liksom et mål de hadde om å få media og omverden til å liksom koble hippie og de som var mot krig med cannabis. Og så var det andre hans fiender var da altså afroamerikanere, svarte mennesker, og liksom få de til å liksom være forbundet med heroin. Det var sånn hele War on Drugs startet, sånn som var kjernen i det, var det ikke? Altså, jo, ja. Det var det altså. Det er ganske trist. Altså, det her er en tid i politikken hvor de kanskje noe, et par ti år før da, har liksom innsett at frykt er et utrolig sterkt verktøy. Hvis du klarer å få folk i hvert fall litt redde, så blir de veldig engasjert. Og de blir engasjert i det du sier. Så som politisk verktøy for å få makt, så er frykt kjempenyttig. Det var ikke så mye brukt før. Da var politikere mye søtere, snakket om fine ting. Nå snakker politikere om alt som er så skummelt og ekkelt.
Men narkotikakrigen til Nixon, altså det er et journalistisk skup jeg omtaler. Det er en journalist som får han i tale, og han innrømmer at vi gjorde det bare for å få politisk makt og for å ramme de gruppene som vi anså som fiendene våre da. Og det var hippier og alle minoriteter egentlig. Men det var jo en fyr som het Harry Anslinger som fikk mye av jobben med å utforme det her for Nixon. Han hadde jo noen ganske drøye sitater bak seg, altså, som at marihuana får hvite kvinner til å søke selskap med svarte menn, og ikke sant, altså det var en annen enn hvor, ja, det med marihuana, altså navnet marihuana, det er det visst nok han som fant på, altså han hadde flere alternativer, men han valgte marihuana fordi det ligner litt på meksikaner, altså det var det ordet av de som kan lettest kunne assosiere med Mexico. Ja. Så det har vært en plan hele tiden om å bruke befolkningens frykt mot de skumle nye rusmidlene for å knytte det til andre ting politikerne vil at de skal være redde for, ja, som minoriteter. Og det var sånn det begynte, og det er der den norske narkotikapolitikken kommer fra, motstanderne våre i debatten i dag. De er ikke så veldig glad, det er ingen som bruker det begrepet lenger. Ingen som sier heia war on drugs. Enkelte av dem vil si at ja, du kommer slengende med det, men den er jo over. Men da liker jeg å påpeke at loven har ikke blitt endret. Det er den samme loven ennå. Den har vært litt modifisert, de har justert litt her og der, for eksempel økt strafferammene, men også økt botegrensen for cannabis. Den pleier å være 5 gram, nå er den 15 gram. Men ellers er det det samme lovverket. Det har ikke... Rusreformen falt i 2021, og vi har fortsatt det lovverket som er basert på den grusomme rasismen og kampanjen da, til Richard Nixon. Så selv om det føles som ting har endret seg, så er vi her ennå. Ja, fordi vil du, i boka så tar du liksom oss da på en reise liksom helt, som du var inne på, ja, helt tilbake til rusens start, og så er det liksom de første endringene man ser når det begynner å bli en sånn slags kritikk da mot at den politiske retningen på iPhone ikke fungerer. Hvis jeg ikke tar helt feil, så var det på en måte han Andenes, er det han? Ja, ja. Jo Andenes. Ja, og han er da en av de første kritikerne, er det ikke det? Han er da en jusprofessor, en av de fremste på strafferett, er det ikke? Jo. Og da han har jo da et sånn kjent sitat hvor han sier at narkotikapolitikken har vært århundrets største feilinvestering av straff. Ja. Og han er da en veldig sånn fremtredende figur frem til han dør på tidlig 2000-tallet. Men kan du kanskje snakke litt om liksom hans rolle og hva han hadde betydning da, i og med at han liksom var en av de første kritikerne? Ja, jeg må si, altså, jeg skulle gjerne gjort det. Jeg kan ikke så mye om Johs Andenes, men jeg kan koble det til ting. Altså, dette er jo en såpass etablert sannhet at Selv om en veldig sånn profilert aktør da, sånn som Johs Andenes tar tak i det og sier noe annet, så selv hans mening vipper ikke denne skåla, denne vekta. Så Willy Pedersen, som i ettertid har vært en veldig flink og viktig stemme i debatten, professor i sosiologi på UiO, han har jo forklart at når han hørte Johs Andenes si det her, så tenkte han, herregud, jeg rabla for den liksom. Og dette er jo den største nestoren i norsk jus, ikke sant? Så egentlig er det, alt han sier er riktig på en måte, men en gang han sa det her, så var det sånn, nei, det er no fucking way. Og jeg studerte på høyskolen i Vestfold i, hva er det for da? 2007 eller 2008, og da leste vi en bok som heter Den gode fiende av Nils Christie. Nils Christie er en kjempestor aktør i norsk kriminologi. Han var ganske sånn søt og kanskje også liberal fyr, så enkelte liker han ikke, men han var definitivt prominent, og han skrev en bok som heter Den gode fiende, som er gitt ut i 1985, og han er veldig tydelig på samfunnsmekanismen det har, da, å ha noe å peke på som er noe negativt. Men jeg husker fra jeg studerte også at folk satt liksom og lo litt av Nils Christie, og sånn der, ja, nei, han er kjempeflink faglig, han skriver veldig bra, sånn, så vil han at Norge skal bli lovlig, da, og det vet vi jo alle at det burde det jo ikke bli. Ja. Og der, vi tar ikke debatten en gang, ikke sant? Nei. Og det, uansett hvor kjent du er, så er det ingen som hører på deg, hvis du sier det her. Nei. Det synes jeg var så rart. Og Johs Andenes, så vidt jeg vet, så var han ganske sånn skeptisk før, men han fulgte jo veldig med på utviklingen, ikke sant? Hvordan det gikk med narkokrigen, og så at straff, for han som jurist, så tror jeg at han har et annet syn på straff enn mange i befolkningen, og jeg tror han så at straff bare ikke hjalp, altså at det ikke funket. Så der han, ja, han så det 30 år med erfaring og se at det ikke hjalp, og så, ja, ikke sant? Ja, han var skeptisk en stund, men det var på sine eldre dager, og han levde ikke så mange år etter det sitatet, men jeg tror det handler om at han så at her gjør ikke straff det skal gjøre. Nei. Og da er det jo sånn der, som vi sa inn på, Anne som tar den til ordet for endring. Mm. Og så er det del av
de første liksom sånn tiltakene, du var inne på de sprøytespissene under HIV-pandemien og AIDS, så er det liksom da første liksom ordentlige tiltak man gjør liksom for å skape en tryggere hverdag for de rusavhengige, er da den Jagland-regjeringen, som da, hvis jeg ikke tar helt feil, så er det inne på boka hvor de tar da til ordet for et sånt metadonprosjekt. Ja, ja, ja. Som liksom er foreløperen til det vi i dag kanskje kjenner som LAR da, hvis ja. Blir, ja, ikke sant? Helt riktig. Men før det så har det vel ikke vært, var det vel ikke noe sånn ønske om å hjelpe rusavhengige før det med noe som helst måte. Man er jo nå kjent i dag med at det er sprøyterom, og man har den det heroinprosjektet hvor det er mulig å, er det da, du ser ikke det er feil, det er altså man kan få på resept, heroin på resept, er det det? Ja, ikke, ja, nå, ja. Vi har heroinassistert behandling nå, ja, på, ja, ja. På Ullevål sykehus. Ja. De skulle opp i 100 pasienter som skal komme på sykehus og få heroin der da. Ja, ikke sant, ja. Og vi var, min forening var en del som presset inn om det prosjektet. Jeg husker de forhandlingene, så sa jeg sånn, ok da, vi gjør det, men da skal vi følge skikkelig med, da skal vi samle masse data, og vi bare, ja, så jævlig bra, herregud. Ja. Takk for at dere gjør det, vi vet det kommer til å funke, liksom. Men de var, og det er da ditt arbeid med tryggere rusforening? Foreningen Tryggere Ruspolitikk. Ja, forening, ja, ikke sant, ja. Vi har politikk i navn, og vi sier som regel tryggere ruspolitikk vi nå bare, men... Nei, altså, unnskyld, mistet tråden litt. Hvor... Nei, det var jeg som begynte å... jeg dro en lang linje her, men altså, forhold til at... vi snakket da først om altså, forhold til at det ikke har skjedd noen endringer i politikken, men i hvert fall at det begynte å skje en endring i forhold til at man kanskje prøvde i hvert fall å gjøre det tryggere da, for ja. Enkelt rusgrupper som startet liksom enkelt med den metatonprosjektet, og så liksom nå i dag LAR og sprøyterom, altså den biten der. Ja, takk. Nå er vi tilbake. Hvilken betydning kanskje det hadde da? Absolutt. Nei, det stemmer. Altså når LAR, forløperen til LAR, det metadonprosjektet, alltid et prøveprosjekt først, fordi jeg er jo så skeptisk, ikke sant? samme heroinassistert behandling, bare vent, snart er det ikke prøveprosjekt bare. Men det har vært veldig sånn motstand hele veien, og vi ser det fortsatt i politikken at det er et veldig sterkt tabuområde. Norske politikere vil aldri si at for eksempel pils i parken er digg. Liksom. De snakker fortsatt om rus, sånn som avholdsfolk gjør, at det beste er å la være, ikke sant? Avhold. Selv om 5% av befolkningen er avholdsfolk, så snakker alle politikere sånn. Men sprøyteutdelingen mot HIV-epidemien, den var det veldig mye motstand mot. Skal ikke legge til rette for sånt. Samme var kritikken mot metadon. Metadon er et opioid, altså et som er i samme kategori som morfin, heroin, oksykontin. Og det ble valgt som en substitusjonsbehandling, at brukerne heller skal få det, enn å drive og gå på gata og kjøpe heroin, som er farligere, det er lettere å dø av det, og også mye diggere da, altså for brukerne. Det er ingen, ingen der ute som synes at metadon føles best. Nei. Men det er også noe av grunnen til at staten liker å gi dem det, da. Det skjønner man jo. Ja. Altså at de kan få noe, men da skal de få den som ikke er noe gøy, og så skal de liksom fjerne mora fra det. Ja, de blir i hvert fall ikke syk. Det er det gøy å si, for jeg hadde jo en av tidligere episoder, så hadde jeg Merete Lindstad, som er stand-up-komiker, men også tidligere heroinist, inne i podcasten, hvor vi snakket om det livet der. Ja. Og hun sa jo det at noe av det verste hun kunne oppleve var å liksom bli redda for en overdose. Ja, ja, ja. Ja, at det var liksom ordentlig... Da var det liksom... De som hadde redda henne fikk omtrent huet ræva full av kjeft, ja, fordi at de hadde tatt bort den rusen. Det sier for meg at det sier veldig mye om for oss sånn... ja, ikke sant? Hva vi har å deale med her da. At omtrent forbanna for at du redda livet mitt nesten. Ja, det... Og det har jeg hørt av flere som er ute i oppsøkene med sånn der naloxon, nesesprayen, som er et motgift. Som du kan, hvis du ser noen som har overdose på opioider, så kan du bare stappe den opp i nesa på deg, og så bare skrur du av, så du tetter reseptorene deres, og da funker ikke det lenger. Og da begynner du å puste igjen, da begynner hjertet å slå igjen. Men nesten alltid så blir du skjelt ut. Og det brukerne sier da, var sånn, jeg hadde litt mer tid. Altså, jeg hadde et par minutter til der, som du bøffet fra meg, liksom. Så du redder livet til folk, og så blir du skjelt ut av samme person. Det er en ganske stille sak. Men De kan se døde ut veldig lenge før de dør, så det er veldig vanskelig å anslå dette tidspunktet som de er opptatt av. Så beklager de, det ser ut som du ikke puster, så er vi nødt til å ta rusen fra deg. Vi vil ikke at de skal dø, men ja, er ikke det fascinerende? Er ikke det et bilde på hvordan livet deres er? Jeg tror at opioider, altså opiater kan du si når det kommer fra planten, da, opioider er samlebegrep for alle stoffer av samme type, men jeg har en
jeg tror at det er ganske kjedelige rusmidler for folk flest. Det er veldig sterke rusmidler, så det er rusmidler som gjør at du har lyst til å ligge i senga og ikke gjøre en dritt, liksom. Og fortsatt føle deg bra. Alle som har vært på sykehus og fått det, kan jo kjenne seg igjen, kanskje. Men det å gjøre dette hver dag i stedet for å dra på jobb, jeg tror det er særlig folk som har traumer, folk som har det vondt eller noe tøft å bære på, de er veldig sårbare for å bli avhengig av det her. For når du bruker disse stoffene, så blir det veldig stille i hodet ditt, hele narrativet om deg selv blir liksom stille. Og hvis du har noe du ikke vil tenke på da, så er det jævlig digg, da er det veldig befriende. Men for meg som har hatt en fin barndom og sånn, så tror jeg at jeg hadde kjeda meg litt. Altså. Ja, men er det ikke, det er kanskje ikke det samme, men det er vel det begrepet man som kom fra USA, den der opioid-epidemikken som var der, som da er, det er på en måte da to ulike ting, men det stammer fra det samme da, altså det er en opiat, men det er da, det er ikke heroin, men det er noe lignende som kom fra den samme plante, ja. Som blir da, for da var det, det var litt altså det var da på resept som var legemidler som ble skrevet ut ja. I hu og ræva i USA en periode som gjorde at det var et utrolig stort problem og fortsatt er det i dag, var det ikke det? Jo, stemmer det. Det var markedskreften i USA som gikk helt ja. Med altså, og da var det ikke, det som er gøy, litt interessant da, ikke gøy, men litt interessant, da var det ikke, den krigen var det ikke så viktig å vinne. Nei, altså så lenge det er alle betaler skatten sin og markedene går bra i USA, så ja. Er alt greit som regel. Ja. Fordi da, selv om folk dør. Ja, for det er jo den evige snakken om hvilke innvirkning legemiddelindustrien har der borte, og ja, ikke sant? Det kan du snakke både for og mot det til i morgen, men det er jo interessant da, at da var det på en måte ikke så viktig å vinne The War on Drugs på akkurat det punktet der. Nei, og det er veldig særamerikansk. Det at på en måte markedet, så lenge markedene flyter er gode, så er alt greit. Til ja. Og med når folk dør, så er alt greit. Ja. Det finnes en jævlig bra dokumentarserie som heter Dope Sick om det der, som fokuserer litt på den familien som bidro til å, jeg glemmer hva det heter, men som bidro til å pushe gjennom dette stoffet. Og det er egentlig en gjentagelse av historien, for når heroin ble oppfunnet på slutten av 1800-tallet, 1898 eller noe sånt, så ble det lansert som et stoff som var mindre avhengighetsskapende enn morfin. Så du kunne bruke heroin for å slutte med morfin, sa de. Og så gikk det noen år, og så fant de ut at, nei, tilvenningsrisikoen er enorm, og toleransebyggingen også, så heroin er verre, eller vel så ille. Ja. Og da forbød man heroin, og da var det allerede mange 100 000 brukere av det i USA, og de ble den første generasjonen av junkier da. Ja. For før det så hadde de tilgang, men plutselig tok du den fra dem, og så begynte de å gå på gatene, og så skapte vi da den første underklassen av rusbrukere. Så det samme skjedde med oksykontin, altså det ble lansert som et nytt opioid som ikke gjør deg avhengig. Altså et som vil hjelpe. Du vil kunne bli frisk fra sykdommen, og du kan bruke det her til å trappe ned, og så er du good. Men det var også løgn, ikke sant? De forfalsket disse rapportene som viste at du blir jævlig avhengig, og så ble folk det også. Måtte de øke og øke dosen, helt til de enten hadde solgt og gitt fra seg alt de eide, eller døde. Ja, så var det noen andre som ble milliardærer. Og noen fikk nye store hus, ja. Og en yacht. Eller 10, ja. Og det pågår ennå. De fikk en bot, dette selskapet, men det var jo en hundredel av hva de hadde tjent, ikke sant? Så, ja. Det lønte seg der. Men sånn, som du sa i sted på en måte, at vi fortsatt er på en måte i samme klima, eller i samme loven i hvert fall, da, som tidligere. Men er du enig at, for den første rusreformen i Norge blir foreslått i 2004, og så blir det på en måte slått ned med en gang, det er ikke aktuelt. Ja. Kontra tilbake til 2021, hvor altså Solberg-regjeringens rusreform da blir også nedstemt. Men man er i hvert fall på, kanskje i et klima nå, hvor man er nærmere noen gang, er det riktig å si det? Eller? Ja, det vil jeg si. Vi var veldig nærme med rusreformen til Solberg-regjeringen, som jeg opplevde som et veldig sånn kompromiss. Jeg var helt klart for den, men det var jo, den manglet masse, mener jeg. Altså, det var ikke alt vi ønsket oss, for å si det mildt. Men den falt jo så vidt, håper jeg. Altså, den falt på grunn av et politisk spill. Vi hadde valg, den kom opp litt sent, så den kom liksom på våren, det var der alle skulle ta stilling til det, og så på høsten så skulle det være valg, og da ble det veldig en kampsak, ikke sant, og siden Arbeiderpartiet sa nei, så fordi de ville bygge regjering med de andre nei-partiene, FRP og SP, så ble det ikke noe annet. Men vi var ganske nære, og Rusreformutvalget hadde en fantastisk rapport, hvor de gikk gjennom alt av vitenskap på feltet, og viste at det finnes ikke sikker kunnskap om forbruket vil gå opp, hvis vi avkriminaliserer. Men det er veldig god vitenskap som viser at dødsfall og problematisk bruk vil gå ned.
Og det holdt ikke for opposisjonen, som fortsatt er på den gamle linja, da. Som tenker at alle skal bare slutte. Men jeg har lyst til å påpeke at det er noe litt sånn unormalt med det der, med tanke på at jeg sa det, at de snakker som avholdsfolk. Altså, eksempelet mitt der er at okay, norske politikere har prøvd å få ned bruken av sigaretter i Norge veldig mange år, sikkert 100 år, og nå har det gått veldig ned. Nå har det, ungdommene rekrutteres ikke til sig, noe særlig. Men det er ingen som popper champagne av den grunn, fordi nå har de jo begynt å snuse i stedet, ikke sant? Så selv om alle er enige om at snus er mindre farlig, så er det ingen som er fornøyd nok med at sig har blitt borte. Og det, jeg sender noen signaler til meg om at liksom, de er ikke fornøyd før vi alle bare har sluttet med alt. Så vi skal bli en nasjon med folk som liksom jogger og spiser laks fra oppdrettsanlegg og drikker kildevann, og that's it. Og det idealet, det er helt, helt urealistisk for meg. Det passer, det er urealistisk for alle som kjenner kultur. Så ja, hadde poeng der. jo, men jeg skjønner hva du mener. Det er jo bare at man kanskje, poenget var vel kanskje at man aldri blir fornøyd da, før man sitter igjen der som du var inne på. Ja, og hva er målet med politikken egentlig? Ja. Og russreformen falt i møte med det idealet der da. Om at alt er så skummelt, og vi vet ikke nok og sånn. Og jeg har jo lyst til å riste tak i dem og si at vi vet ikke nok, fordi dere har ikke vært villige til å lære og undertrykt forskningen. Ja. Men det var frykten som vant da, mot russreformen. Men det er jo litt gøy å tenke på at man liksom er i hvert fall tidligere av, liksom vært så mot det, men det var jo ikke så mange år siden det var den der dokumentaren som gikk på, jeg tror det var på Viaplay eller TV3, som var Norge på dop, hvor man da dro på ulike steder på Stortinget og tok prøver, og det var jo kokainlokk på flere, eller kokain på flere enn ett toalettlokk og vasker og sånt rundt på Stortinget der også. Ja, det så det er jo ikke alle som har helt ren mel i posen der også. Jeg tror jeg har noen venner som har jobbet i ulike, altså ulike ungdomsorganisasjoner og politikk, og også på voksent nivå, alt jeg på å si. Mm. Og det hører jo rykter om at det er ikke fremmede for å ta seg en fest der heller. Nei, ikke sånn. Det er virkelig overalt. Ingvar Ambjørnsen sa det for kanskje sånn 10-15 år siden, at cannabis er det stoffet som er overalt. Altså at det er noen, du finner mer kokain hos liksom, finansfolk, og du finner mer LSD hos hippiene, liksom. Det er noen nisjer, men noen stoffer sånn som cannabis, det finner du overalt. Og folk må bare innse det. Altså hvis du er en person som ikke liker drugs, så tenker du at liksom, men jeg liker den og den kjendisen, jeg liker den og den akademikeren, fordi de er jo ikke sånne narkofolk. Altså sånn, du må bare face det, ass. De har trolig erfaring, de har trolig tatt et trekk engang. Men det er like rart som å dømme dem for å en eller annen gang ha hatt noe rar sex eller et eller annet. Altså dette er bare livserfaringer, ikke sant? Så drugs er overalt, og stort sett går det bra. Det er også et litt sånn upopulært poeng. Men det er veldig mange som prøver drugs, og så er det få som får problem med det, og godt er det. Det betyr ikke, det er ikke ment som reklame, men sannheten er at statistisk sett så går det stort sett bra. Ja, men det er veldig sånn her debatt, i og med at du nevner om at drugs liksom er overalt, det er veldig sånn der debatt i media nå, om at liksom, ja, det er omtrent, altså ungdom ned i 14-årsalderen som får kjøpe kokain, det er kokain overalt du ser, det er 100 meter dokør på alle utsteder i Oslo for å ta kokain, sånn. Hva tenker du liksom om, for jeg føler ofte, i hvert fall de siste årene da, at det er veldig mange som er en del av ordskiftet når det kommer til rus og til rus generelt da, som kanskje ikke sitter, det er kanskje ikke de menneskene vi ønsker ofte skal være i ordskiftet da. Men hvis man kan få en kjendis til å snakke om dokør og rus da, så får man kanskje noen klikk ekstra uten at man kanskje blir noe klokere på det. Altså hvordan har det liksom, du som kan veldig mye om, hvordan har det liksom vært å lese de sakene der og sånn? Ja, det er drømmespørsmål, altså, fordi denne kokainsaken, det var så weird ass. Først og fremst hadde vi en økning, den som var målt var i gruppen under 30, så var det en økning fra har du brukt kokain det siste året, var spørsmålet, så hadde det gått fra 2,55% av befolkningen. 2,5-5% okay. Av den befolkningen. Så en dobling, altså en stor økning, hvis jeg husker tallene rett, men det var rundt der, 4,8 kanskje. Og da ble det ramaskrik, ikke sant? Og fokuset ble veldig sånn nasjonalt, ikke sant? Og jeg skjønner hvorfor, fordi vi styrer bare over Norge. Det er her vi kan lage lovene, det er her vi kan påvirke. Men så er greia at det her egentlig er veldig internasjonalt, da. Og det ble noen rare seanser, sånn som på NRK med den der debatten deres med Fredrik Solvang, hvor de stilte opp liksom influensere som har kontrakt med NRK. Både NRK og influenserne konkurrerer om klikk, ikke sant? Og det var det vi liksom merket med den debatten, at
kokain er overskrifter folk klikker på, og frykt selger også. Så det var jo noen av influenserne som var med på den debatten, de hadde jo aldri, kjenner ingen som brukte det, hadde aldri sett det, hadde ikke prøvd snus selv engang, ikke sant? Altså, man lurer liksom hvorfor de er der. Men debatten handlet hele tiden om det nasjonale, ikke sant? Og rusdebatten vi, håper jeg, da, kan få skylda. Og det er et veldig skummelt poeng, at det å snakke om rus gjør at flere tar det, og flere dør. Det er antikunnskap, og veldig, veldig skummelt. Men problemet er jo at altså, den økningen i kokainbruk, den skjer over hele verden, og spesielt Europa, for det er nye smuglerruter hit. Mafiaer som klarer å få det på én båttur fra Sør-Amerika, for plutselig gikk prisen ned, produksjonen har gått opp også. Så vi kan ikke diskutere dette bare i norsk kontekst. Jeg skjønner at man vil, for her kan vi lage lover, men greia er at vi har et ønske om å redusere rusbruken. Men som rusreformutvalget var flinke til å påpeke, så vet vi ikke hvordan vi gjør det. Det er ingen tiltak som er så veldig gunstig. Informasjon ser ut til å hjelpe, men det er ingen sammenheng på landene. Hvis du ser et land som har liberal ruspolitikk, og et som har streng, så vil du tro at forbrukstallene var påvirket av det, men det er det ikke. De er all over the place. Og det at det er internasjonalt gjør at vi blir litt maktesløse i Norge. Vi kan egentlig ikke gjøre annet enn å se på det som skjer, og tilpasse lovene våre etter det, og det har vi ikke lyst til. Vi har lyst til å ta grep, få det ut av landet, bli det ene rus, narkotikafrie landet, kanskje, noe sånt. Men tror du oppriktig at for eksempel la en gruppe politikere sånn fortsatt innbiller seg at de skal få til et rusfritt Norge? Nei, altså, egentlig ikke. Og det hadde vært veldig interessant å få dem til å utdype litt, for hva tror de ikke er oppnåelig, egentlig? Men de er i hvert fall veldig opptatt av å få forbruket ned, og de faktorene som kan få forbruket ned er trolig internasjonale, fordi vi vet at de faktorene som får forbruket opp, de er internasjonale. Det handler om teknologiske fremskritt, at det blir på en måte lettere å lage drugs, og derfor lettere å få det ut og sende det ut til hvem enn som vi har. Det handler om kultur, påvirkning fra filmer, musikk. Det er ganske rart å leve i en tid der liksom foreldre lar barna sine sitte på TikTok og se på fucking millionærer som er på yachter og fucking Kardashians og bare sånn der overfladisk amerikansk kultur, og så etterpå er de kjempesjokkert fordi de tar kokain. De sitter og ser på kokainkultur hele dagen, ikke sant? Så det handler ikke om Norge, dette her. Det handler om at disse faktorene er liksom ut av våre hender. Og da er spørsmålet hva... Det betyr at vi ikke kan bli kvittet. Det betyr at det er utlandet som avgjør. Og at vi må, i så fall må ha et internasjonalt samarbeid da, for å, som ikke er det vi har hatt, for å gjøre noe med det. Men vi kommer liksom aldri dit i debatten. Vi snakker alltid om norske forhold og norsk ungdom, og ja, særlig ungdom. Det er alltid ungdom det handler om. Ja. For det er bare det eneste inntrykket som liksom, man, i hvert fall jeg da, som ikke hadde de tallene som du har. Altså det er klart at det er jo selvfølgelig ikke noe bra, fin utvikling hvis antallet mennesker under 30 som har prøvd kokain dobler. Nei. Men hvis det er da, som du var inne på, 4,8%, så ut fra det mediebildet som har vært i for eksempel i våres og sommer da, så har det liksom vært sånn at hva for fra mitt ståsted så virker det som liksom sånn, rundt 60% da. Ja, det er inntrykket. Og det blir bare sånn her, både jeg vet ikke hvem av de det var da, men det er bare sånn her Vita og Vanda, sikkert hyggelige folk det, men jeg har aldri sittet hjemme og lurt på, hva tenker Vanda om ruspolitikk? Altså det har liksom aldri vært, det blir jo også noe av problemet da. Har de snakket noe om det på podcasten sin? Jeg vet ikke om de har podcasten engang, men jeg husker bare hun var vel med på der debatten, var liksom var vel den som bare sa vel at det var jo milevis dokør ja. Ja, og det blir veldig sånn der det er også en sånn kunnskapskrig i debatten, altså forskningen er veldig på min side det må jeg bare si litt sånn breialt at det er veldig lite forskning som støtter straffelinjen i politikken. Men så blir det ofte sånn der, ja, dere jævla akademikere sitter og leser bøker, men dere vet ikke virkeligheten, sånn som vi portier gjør nede på gata, ikke sant? Vi har sett det med våre egne øyne. Og så kan jeg si at, ja, med vitenskapelig metode, da, du må ha litt større utvalg enn en for at det skal være solid. Men i den debatten så vi også sånn at folk sier at, ja, men jeg har sett at det er veldig vanlig. Jeg har hørt ungdom si det er vanlig. Ja, da er det vanlig, da. Mm. Ikke sant? Så sitter vi med tallene og sier, ja, 5% er jo... 95% har jo ikke prøvd det, da. Men, ja. Ja. Så det skjer ikke over hele landet samtidig. Det skjer i visse grupper, Oslo Vest, trolig langt større økning. Jeg tror den største målingen vi hadde var rundt 12%, og da var det russen som var spurt i en spørreundersøkelse. Det er den mest rusvillige delen av befolkningen. Og der var det 12%. Så da er det fortsatt 88% som ikke har prøvd. Ja.
Så den økningen var det var mediehysteri som oppstod der, fordi de alle fikk masse klikk. Det er den korte oppsummeringen. Og de omtalte et internasjonalt problem som et nasjonalt problem, og de brukte et ideal som er helt umulig. Så jeg tror ikke vi egentlig lærte så mye av det der. Vi ble nok heller bare mer forvirret over hvor mange som tar kokain. Og det jeg gjerne skulle sagt om kokain, som ikke kom i debatten, det er at det er et ganske farlig stoff. Det er farligere når du tar det med alkohol. Det er det de aller fleste gjør. Jeg vil også, basert på holdt på å si, ting jeg har hørt, for å holde det litt enkelt, så er det et overpriset stoff, et oppskrytt stoff. Det er masse hype, og den hypen den bidrar jo media til. Så jeg skulle virkelig ønske at det var mer snakk om hva er kokain, og hvor farlig er det, og er det egentlig noe kult og sånn. Det hadde vært en bra ting å snakke om, men det kommer jo aldri opp i debatten. Nei. Det er etablert som et onde. Veldig ille at folk gjør det. Og så er kokain farlig også, så jeg er jo enig. Men hvis vi skulle regulert det, sånn som jeg er keen på, så er kokain en utfordring. Det er det. For det er en stor etterspørsel etter det, og det er også veldig farlig, så vår beste strategi ville vært å bare introdusere andre mindre farlige rusmidler som folk kunne brukt sånn som de bruker kokain i dag. Så hadde de valgt et mindre helseskadelig alternativ. Og så kunne de fått fylt disse jævla behovene sine. Men ja, nei, det var et blikk inn i, et trist blikk inn i at rusdebatten egentlig ikke har kommet så langt, altså den der kokain-hypen. Ja. For du nevnte jo liksom politiet der og sånn, og da går vi på en måte over i en ny del av boka di, som er hoveddelen av boka di, som er liksom da du har, som er på en måte å forklare, jeg tipper det er veldig mange som de fleste har hørt av, kanskje jeg tror ikke alle kanskje skjønner helt hva det er, og det er på en måte da det som nå har endret navn, da, som er Norsk Narkotika Politiforening, som gjerne i medier blir referert til NNPF. Ja. Og det er jo det eller mestparten av boka de handler om, og dems altså rolleforståelsen mellom de og politiet, for det da er en privat interesseorganisasjon, kan du kalle det, lobbyorganisasjon. Det er helt riktig, ja. Men kan ikke du bare forklare sånn kort og greit hva Norsk Narkotikapolitiforening er, og liksom hvordan det fungerer da? Ja, nei, det, gjerne, fordi noe av grunnen til at jeg skrev denne boka er for å samle denne historien, ikke sant? Fordi det har vært enkelte nyhetsoppslag med kanskje noen uker, måneder imellom, og så mister man litt sånn sammenheng. Så jeg tenkte at vi måtte få det samlet. Det var litt der jeg kom, fikk ideen til bok. Og det er mye drevet av denne foreningen. Jeg vokste jo opp i deres glansdager, og det begynner bra. Altså grunnen til at denne foreningen ble stiftet, det var at i politietaten så merket man at det var veldig mange som ikke visste så mye om det. Og da er vi jo tilbake til det at samfunnet ikke vet så mye om det, og heller ikke vil. Men det ble egentlig startet for å øke kompetansen i politietaten, så det var et initiativ fra politidirektoratet, og fra politihøyskolen, og fra folk som jobbet i etaten, da, om at de skulle lage en forening, som da ble privat, for de kunne ikke starte det innunder. De hadde allerede politi som jobbet med det, men skulle ha en slags sånn der faggjeng, da. Og det ble startet etter modell fra den svenske, som heter SNPF, Svenska Narkotikapolisforeningen, og de... I Sverige går det jævlig dårlig forresten, det er våre forbudsbrødre, også politiet er en viktig aktør i debatten, brødre. For det ser man, det tar det oss gjennom, som vi kanskje ikke nevnte i sted, da, men det er også, det er, okay, det er mye innvirkning fra USA og Nixon, og det var det inne på, men det er også en stor innvirkning fra Sverige også, ikke sant? Mm-hmm. Ja, det kommer, altså de startet politiforening først, så vidt jeg vet er det de tre eneste, i hvert fall store gruppene av narkotikapoliti som har liksom organisert seg. Det er... Der er den største i California, og den neste største er i Norge, og den tredje største er i Sverige. Og så har jeg egentlig ikke funnet så noen andre som er etablert enn de tre, da. Men det startet bra, og de sa jo ganske tidlig, dette er starten av 90-tallet, at de skulle ikke utfordre politihøyskolens utdanning, og de skulle ikke jobbe politisk. Men så skjer det et skifte på slutten av 90-tallet, hvor de da endrer til å bli en forening som skal påvirke politisk. Og det er da det begynner å oppstå mye, mye drøyt, mye som aldri skulle skjedd, og som ingen egentlig oppdaget. Det tror de fordi de kan ha, kanskje fordi de har politi i navnene, altså man har ikke tenkt på dette som særlig privat, ikke sant? For politiet er en veldig sterkt varemerke i Norge, veldig tillitsfullt. Så, I tillegg til at altså, de fleste medlemmer også er politimenn. De aller fleste. Ja, yrke. De aller fleste. Ja. Det er alle som, altså medlemmene av denne foreningen, er alle som jobber med rus i uniform. Så du har på en måte toll og militær, altså med. Men 80-90% av medlemmene er politiansatte, ja. Ja. Og det var en god ambisjon helt til de begynte å få politiske ambisjoner. Helt til de ble en lobbyorganisasjon,
så er det da politiet i stor grad, for de har jo opptrådt i uniform også, siden de jobber der og er med i foreningen på siden, så er det overlappet, mye av den rolleblandingen er jo da omtalt av meg. Men at politiet skal være en etablert stemme i en politisk debatt, det er veldig problematisk. Og det er veldig få land du egentlig ser det i rusdebatten, at politiet er en av de store aktørene i debatten. Fordi de skal jo egentlig ikke forme lovene, de skal jo egentlig bare følge dem. Så det skurrer det allerede litt der. Men vi kan utdype det litt, Graham, og altså, ja. Hvorfor det er et sånt problem da? At, ja. Ja. Nei, altså, jeg har lyst til å gå rett inn i samfunnsteorien her. Altså, vi har jo noe som heter maktfordelingsprinsippet, som handler om at du skal ha tre branches of government, tre grupper i staten, som, hvor den ene skal være lovgivende, dømmende og utøvende, er de tre. Og greia er at politiet er jo en del av den utøvende, og så er domstolene er den dømmende, og så er den... Var det lovgivende jeg sa? Den Stortinget lager lovene, domstolene dømmer folk, politiet og justissektoren jakter og straffer. Ja. Og hvis du blander disse, så begynner det å bli jævlig skummelt. Hvis politikerne får påvirke hva domstolene gjør, skummelt. Hvis domstolene får påvirke hva politikerne eller politiet gjør, skummelt, og så videre. Så det er viktig å holde disse veggene litt separat, da. Og politiet har jo masse makt, det er jo liksom greia deres, at de har voldsmonopol, og de får lov å gripe inn. Men da er det jo helt essensielt at det ikke er de som har fått bestemme hva de skal gjøre. De jobber jo for oss, de jobber jo for folket, men de har jo sin egen stemme også. De er jo bare folk. Så i det vi lar dem forme sin egen arbeidshverdag i for stor grad, så har vi et demokratisk problem. Og det er det som har skjedd da, vil jeg jo det. Så når vi fikk en privat forening som folk trodde var politiet, som da kunne gjøre ting som bare politiet kan, fordi de også jobber i politiet på siden, Så rev vi ned de veggene, og det er, ja, det har ført til veldig, veldig mye forvirring og skade, vil jeg si. Og det har også etablert politiets egen interesse for dette her, at de føler at de vil miste noe hvis loven blir endret. Mm. Og det, sånn skulle det aldri blitt. Nei, for det noe av problemet også som du får fram veldig tydelig i boka, er på en måte, som du er inne på den rolleblandingen også, men at det har på mange måter vært umulig for folk å, og til tider å skille hva er, når opptrer de i form av en privat interesseorganisasjon, og når opptrer de i politiet. Ja. For man ser jo da, du gir eksempler på boka, hvor da det for eksempel er da, de er, altså Norsk Narkotikapolitiforening er da leid inn til å holde et kurs, eller de er på en skole, eller leid inn til kommunene, hvor de da møter opp i politiuniformen, og... Også var det tilfelle hvor de kom bevepnet i regi av Norsk Narkotikapolitiforening, da, og som du da får frem i boka, som faktisk da er et klart lovbrudd. Da. Ja. Ja. Ja, det har grenset over til lovbrudd. Jeg er ikke så opptatt av å på en måte ta dem for det, men det grenser over. Det går liksom sakte glidende, men ja, det er lovbrudd. Og noen ganger er det også korrupsjon. Altså, noen ganger så blir det liksom vennetjenester som går for langt, økonomiske interesser som blir litt store og sånn, og Da begynner vi å krysse noen ganske skumle linjer. Men den forvirringen med navnet, den har vært ganske betydelig. Ass. Et eksempel fra boka er jo at Tromsø kommune hadde sendt ut en e-post en gang, hvor de ønsket samarbeid mellom kommunen, uteliv og politiet, og da kom politisjefen, som også da var NNPF-medlem, med en fyr, som ellers jobbet i politiet, men han hadde fått friår for å jobbe i NNPF. Så såkte de inn et kurs, og de betalte 140 000, tror jeg det var, for det kurset. 250, ja. Ja, det var først og 140. Ja. Takk. Du kan boka mye bra med meg. Ja. og de pengene ble satt inn på denne politimannens enkeltmannsforetak, altså på hans konto. Og de trodde de betalte de pengene til politiet. Og de var veldig naive, for du skal ikke sende masse penger til politiet, det er ikke sånn det fungerer. Men frem til lokalavisen på en måte ringer de sånn 6-7 år senere, så trodde de at de pengene gikk til politiet. Det er klart at det er et kritikkferdig forhold, men det sier jo også noe at det bør ikke... Man bør på en måte ikke, kommunen bør ikke bli stilt i den posisjonen heller til å gjøre den feilen da, kanskje. Nei. Blir kanskje riktig å si. Ja, det er forståelig at de ble lurt. Det var mye naivt fra deres side, men at det går an på en måte, at det kommer to politifolk på møte, og så viser det at han ene faktisk selger en tjeneste fra en privat forening, uten at det har kommet tydelig frem. Det er ganske utrolig, vet du, kanskje. Og så vil det være, du nevnte jo for eksempel da den politilederen som fikk et friår for jobb i norsk, eller NNPF da. Og så var det jo også sånn på et tidspunkt der som jeg, det er mulig jeg ikke kan nok om det, men jeg reagerte i hvert fall på at
Han har gått av nå da, med tidligere riksadvokaten, også nå æresmedlem i NNFPF da, og var da svært aktiv, en av lederne, eller i hvert fall svært aktiv i det, i den organisasjonen. Og da, da føler jeg på en måte at riksadvokaten sin arbeidsoppgave da, det er kanskje ikke forenlig med å være medlem av en sånn forening. Nei, det er det jo ikke, og jeg er enig i det, men så mye har denne foreningen gått under radaren som en slags del av etaten da. De hadde jo også blant annet lønnstrekk, som om de var en fagforening. Hvis du jobbet i politiet og var medlem av foreningen, så bare trakk de medlemskontingenten fra lønna di. Ja, samme var det de forsvaret for... Ja, de hadde også det. De var inne i lønnsrullen, organisasjonen sparte jo masse penger på det, ikke sant? Slapp å samle inn penger selv, håper jeg å si. Men ja, det er et bilde på denne foreningens makt. Altså, de er som sagt stiftet i 1991, og alle riksadvokater siden denne foreningen ble stiftet har vært medlemmer av den. Og det gjelder da Georg Riiber Moen, og så var det Tor Aksel Busch, og nå er det altså Jørn Sigurd Maurud. Og Maurud er jo den riksadvokaten som de er minst fornøyd med av de tre, men også han var altså medlem av denne foreningen i godt over 10 år, før han tenkte seg litt om, eller før han møtte dem i debatt og innså at, oi, jeg er jo ikke enig med de i det hele tatt, men det har altså vært, det er mange greier her, men de har hatt konferanser hvor du får poeng i politiets interne system for å delta, ikke sant, så hvis du har ambisjoner om å jobbe i norsk politi, så er det lurt å være med i den foreningen der. Ja. Og det er derfor riksadvokatene trolig bare har, ja, men det er jo en sånn ting man er med i, det er jo sånn som alle er med på, det er ikke noe, det sier seg selv at jeg ikke sier nei til det. Ja. Altså, det vitner om at vi har ikke tenkt på det. Ja, for det var vel, det kan du kanskje du utgjøre på, men jeg synes også var sånn interessant å lese i forhold til i en rekke tilfeller så var det da, for eksempel hvis det var ungdom da som ble tatt med cannabisbesittelse i brukerdose, så ble det man kanskje ikke, det ble ikke en anmeldt i sak, men havna i et register for at politiet skulle ha oversikt over potensielle trusler i fremtiden, eller hvis det ble altså at man gjentok den handlingen da. Hvor da rett og slett at man brøyt loven, fordi da disse personene da søkte om plass i forsvaret, så var det sånn at da har jo egentlig ikke de noe rulleblad, de har ikke noe sak på seg, men så ble da taushetsplikten brutt, og da fikk forsvaret den informasjonen om at faktisk de her har vært tatt for cannabisbesittelse eller røyka cannabis, og så var det flere da som ikke fikk plass i forsvaret da, på grunn av at det var et sånt maktspill hvor man brøyt taushetsplikten bare for å liksom rett og slett ødelegge da, for det folk som hadde prøvd eller brukt cannabis, selv om det på en måte var hemmelighetsstempelet. Ja, det er en ganske utrolig sak det også. Der er jo tidligere generalsekretær Lars Holmen, som vi nevnte i stad, han er ganske involvert i den. For han jobbet da i forsvaret og foregikk sånne ulovlige innsyn, i motsetning til våre, veldig lovlige. Nei, altså, kort fortalt så er det sånn at du er jo, skal være uskyldig til du er dømt, til det motsatte er bevist, og dermed blir det dom. Så la oss si at du blir stoppet av politiet, de tror du har røyka, men så har du ikke det, da kan du fortsatt bli notert på en blokk eller noe sånt, men det blir, og kanskje du blir anmeldt også, men det blir ikke noe sak, ikke sant? Du blir aldri dømt. Og hvis du er ungdom og dette skjer med deg, så skal du fortsatt komme inn i forsvaret, ikke sant? For det er ikke blitt bevist og dømt at du har røyka hasj da, la oss si det. Men det som skjedde her, det er at politiet har et internt registreringssystem som ikke handler om hvem som er dømt, men som handler om hva de ser ut på gata, og det må de få lov å ha. Og der er det for eksempel, vi møtte noen ungdom, og de innrømmer at de har røyka hasj, men vi gadd ikke å lage noe sak, vi gadd ikke å anmelde, så da bare skrev vi det på blokka, og så tok vi det med hjem og så ferdig. Men det ble likevel logget et sted som forsvaret ikke har tilgang på. Fordi vi har veldig gode personvernregler i Norge. De systemene skal ikke alltid få lov å snakke med hverandre. Men så var det at i forsvaret så jobbet jo da Lars Holmen og en annen fyr med forsvarets narkotikagruppe, og de brukte sin politimyndighet, de hadde tilgang til disse registerne. Når de gjorde bakgrunnssjekker av nye rekrutter, så sjekket de også det systemet. Og fant da for eksempel at han har jo innrømt en gang at han røyka hasj til en politimann på tomannshånd. Og da var det folk som ble nekta det. Unge mennesker som hadde lyst på en militær karriere, og som slett ikke var noen narkobrukere i det hele tatt, de ble utestengt, kastet ut. Og på grunn av ulovlig innsyn, og det har trolig skjedd med mange tusen soldater, før det ble oppdaget da, at forsvaret brukte politiets interne register, ulovlig. Ja. Og det skjedde bare fordi de hadde folk som jobbet begge steder, og også i NNPF.
Og da var det også sånn, det er jo åpenbart flere eksempler på det, så vi trenger ikke å ta alle, men altså det var også sånn, jo mer medielys de sakene her får, og jo mer som kommer opp i debatten, mm. så er det jo flere og flere av de historiene og hvordan de har operert som slår veldig sprekker. Det er blant annet den mm. hvor da han, tidligere riksadvokaten og han Holmen da, mm. det var det i forhold til urinprøver, var det ikke, eller var det, hva var det for noe? Hva tenker du på den der diskusjonen mellom riksadvokaten og, i så fall var det en annen, en som heter Geir Evanger? Det var i hvert fall en, jeg tror det var i boka, så er det et monumentvær hvor Lars Holmen, tror jeg det var da, det kan det var Geir Vangen, sa han hadde bare en muntlig avtale med riksadvokaten at det var greit. Ah, nei, du har rett, det var Lars Holmen, ja. Ja, okay, det var jeg som blandet. Ja, ja. Hvor det var, de hadde bare en muntlig avtale om at det var greit å gjennomføre urinprøver ja. På folk i forsvaret. Ja. Eller hvordan, ja. Jeg lurer på, jeg husker ikke om det var urinprøver eller om det var i forbindelse med denne ulovlige datainnhentingen. Ja, ja. Men i en av sammenhengene uansett, så hevde Lars Holmen at nei, ja, men det fikk jeg lov til. Ja, og da er jo både riksadvokaten. Nei, det er muntlig. Og da er ja. Riksadvokaten at det kan ikke jeg kjenne meg igjen i det hele tatt. Ja. Så nok en gang er vi på en sånn her veldig sånn intern ting. Folk har kjenne hverandre, og det er mye vennetjenester. Norsk korrupsjon, holdt på å si her, er ofte vennetjenester. Men det var fascinerende hvordan det ikke var skrevet ned hos det. Altså, det var en slags sånn muntlig avtale for å gjøre noe som loven trolig ikke tillater. Så nei, det var weird. Og så det som er fascinerende er jo på en måte at det fikk jo da holde, altså den foreningen fikk holde på deg for i veldig mange år uten noe tilsynelig kritikk. Det var jo noen kritikere tidlig, men vil det bli riktig å si da at hvis man prøvde å kritisere den foreningen tidlig på for eksempel på 2000-tallet eller 90-tallet, så var de så sterke, og rus hadde et så negativt omdømme, at de klarte da alltid å vri debatten over til at det var veldig suspekt at disse personene var for narkotika, og så på en måte farliggjorde de personene som var kritiske, og liksom dannet et bilde om at å, her har vi kanskje en potensiell rusbruker, her er, han er en del av problemet. Ja. Ja, det er riktig det du sier. Og det er en jævlig skummel greie. At det å være uenig indikerer at du er kriminell. Ja. Da begynner det å bli jævlig skummelt. Men ja, nei, altså det er en forsker på Politihøgskolen som lagde et fantastisk godt vedlegg til Rolleforståelsesutvalgets rapport. Hun heter Birgitte Ellefsen, og det handlet om media, så da er vi litt tilbake på deres rolle. Og hun gikk gjennom alle medieartikler som hadde omtalt denne foreningen, og fra de ble stiftet i 91, jeg tror det var til 2014, så var det ingen, og da mener jeg ingen, negativ omtale av foreningen. Ingen kritisk omtale. De var bare omtalt som om de var politiet, og som om de hadde rett, som at det de sa var sånn selvsagt. Og det var jo enkelte episoder, altså til og med professorer, det er en professor på Politihøgskolen som heter Paul Larsson, han er i beste velgående, han kritiserte blant annet en aksjon mot en elektronikafestival på Kalvøya i min hjemby i Sandvika, som der politiet arresterte veldig mange, og det endte med at den festivalen kom aldri tilbake. Den fikk ikke lov å bli arrangert mer. Bærum fikk nok. Og da kritiserte Paul Larsson det, for han er jo ekspert på metoder, skrev masse bøker om politiets arbeid med narkotika, og sa at den innsatsen dere har gjort nå, masse arbeid, masse ressurser, den er det ikke noe faglig belegg for. Altså det er ingenting som står at det vil funke. For det som skjedde da, var vel at da går det bare politien og arresterer alt som kan krype og gå. Ja. Det er vel 100 mennesker som blir tatt i varetekt, og de skriver forelegg for 900 000 i løpet av en dag der. Ja, ikke sant? Det stemmer. Og det er lavthengende frukt. Altså ja. Dette er elektronikafestival hvor folk går rundt med store pupiller, så det er jo bare å ta tak i det, håper jeg. Ja. Og igjen så er spørsmålet om fører det her til at det blir mindre narkotika, det, i hvert fall til at det blir mindre elektronikafestivaler, men funker det egentlig? Og Larssons poeng var jo at nei, det gjør det ikke, og det har vi jo jævlig bra data på at det ikke gjør. Og da fikk han kritikk fra, han ble en slags sånn fiende av foreningen, det var noen episoder i forkant også da, som gjorde at det var litt sånn, han hadde kritisert det før også. Men det var han, Lars Holmen, som var inne på før, han skrev jo i deres medlemsblad Motgift at jeg tror det var der, i hvert fall en eller annen kommentar. Jo, det stemmer det. Ja, så skrev han at hasjprofessoren Per Larsson, la meg røyke min hasj i fred, burde vært salmen som spiller i bakgrunnen. Altså, veldig rart, jeg tror ikke det egentlig er en salme. Men han ble en fiende figur for dem, og det var en debatt også hvor han møtte daværende leder av Norsk Narkotikapolitiforening, og hun sa at hun var urolig for at politihøgskolen, dette var den forskningen de
bringer frem. De må jo klare å få frem en annen type forskning. Mm. Og det er et fascinerende sitat, fordi hun liker ikke det forskningen sier, og derfor så er det noe gærent med forskningen. Ja. Men det er jo ikke sånn forskning fungerer. Nei. Så der ser vi litt den berettigelsen om makten, selv når du er professor da. Så, ja. Så funker det ikke. Selv når det kommer faglig kritikk fra ditt felt, som du kan, så er det, blir det du som er suspekt. Ja, for det reagerte jeg også litt på, for du har jo veldig mange sånne fine utklipp og sitater, og ikke bilder, men sitater og liksom oversikt over hva for eksempel på nettsidene for forskjellige steder. Sånn. Mm. Og det jeg liksom reagerte på når jeg leser boka, er for eksempel sånn som han Larsson, da, som er en professor med åpenbart faglig tyngde, mm. kommer med informasjon som har da, som stammer da fra forskningen da, som er inne på, mm. og liksom kan forankre det han sier i noe da. Mm. Så mens motsvaret han får da, er egentlig bare en sånn der vond hersketeknikk som liksom skal farliggjøre, mm. og uten at det på en måte kan forankre deres mening. Det er bare akkurat som, det her er det jeg mener, men jeg vet ikke hvorfor jeg mener det. Jeg kan ikke vise noen forskning eller noe som tilsier at det jeg mener er rett. Det er bare at det her er min mening, og det nekter jeg å endre. Ja, det er veldig sterk overbevisning, veldig mye følelser. Jeg har tenkt på hva som liksom, det her kan sammenlignes med, og noe av det nærmeste jeg har kommet er i USA, så har de veldig mye sånn debatter om sexundervisning på skolen og sånn. Og de statene hvor de har bare droppet det, det er ofte veldig religiøse stater og sånn, der har de alltid liksom den høyeste bestanden av ungdomsgraviditet og kjønnssykdommer, og bare alltid prøver å unngå. Fordi de har jo ikke kondomutdeling, og de kan jo ingenting, og de driver og har sex i øret, og på en måte, det skjer masse rart, men de klarer ikke å dempe ungdommens lyst til å ha sex. Den får de ikke dempa. Så da, når forskerne da kommer og sier, jo, hvis dere vil få ned ungdomsgraviditet, så må dere faktisk gi dem sexundervisning, og fortelle dem hvordan barn blir laget, og hvordan kondomer funker og sånn, og da er de sånn, nei, det er noe galt med den forskningen der. For da er idealet så sterkt, altså at de ønsker at de skal være kyske, holdt på å si, at de skal vente til ekteskap og sånn, det er så viktig for dem, at selv forskning funker ikke. Den ville funket hvis den sa det de ville, men når den sier noe annet, så nei, da er ikke engang forskning verdt noe. Nei. Og da snakker vi om en veldig sterk overbevisning, og de er jo religiøse, jeg bruker det eksempelet der, det er noe av det dypeste du kan føle, liksom, men det her er jo da straff som er religionen i norsk narkotikapolitikk. Ja. Og vitner om en veldig sterk frykt som de kan spille på, om at hva skjer hvis vi endrer loven? Da vil narkotika flyte overalt, da vil få kaste heroin inn i barnas munner, altså det vil bare, alle vil være ruset hele tiden, og jeg tror ikke det stemmer. Men tror du også litt at den der religiøse overbevisningen er for at det kanskje for dem også kanskje bunner ut en slags frykt da, i og med at de er redde for å miste en slags status, de er redde for å miste arbeidsplasser, det er snakk om veldig mye penger i omløp her i form av statsbudsjett, ja. Som man blir tildelt for å gjøre ulike arbeidsoppgaver, og hvis man da dropper noen av de arbeidsoppgavene, så vil det åpenbart være mindre penger i omløp, og at man har da kanskje et ønske om å bevare en slags posisjon da. Ja, det har du rett i, og det er en veldig uheldig konsekvens av at det her har pågått lenge, ikke sant, denne narkokrigen som jeg vil hevde fortsatt pågår. Altså de har aktørene har liksom befestet seg da, og alliert seg også, så vi har jo fått en lobby som er hvor NNPF, nå heter de NNF, Norsk Forebyggende Narkotikaforebyggende Forening, ja. Men vi ser at de er veldig godt alliert med for eksempel avholdsforeninger. Og avholdsforeningen i Norge, de står veldig sterkt. Det var en periode av Norges historie hvor 10-15% av befolkningen var medlemmer. Nå er det tallet under 1. Men vi har for eksempel, for å ta et eksempel, vi har noe som heter Actis i Norge, en veldig stor paraplyorganisasjon på rusfeltet, som tidligere het Avholdsfolkets Landsråd, men som nå har byttet navn, og de... Det er ikke bare avholdsforeninger som er med, men jeg vil si at de fleste er avholdsforeninger i måteholdsklær. Men der har jo en av deres styreledere over lang, lang tid, det var jo Arne Johannesen, og han er jo en kjent profilert politimann, og i to av årene han var leder altså av styret deres, så var han også leder av Politiets Fellesforbund. Så du ser på en måte politiet og NNPF da, alliere seg med andre avholdsfolk, og sammen blir disse ganske sterke. Ja. Sammen har de store, betydelige poster på statsbudsjettet, og de bidrar til å bremse utviklingen som vil frata dem midler og goder, så det er dessverre en konsekvens av at det her har pågått en stund, sånn at de har rukket å vokse seg ganske store.
Og det er jo veldig leit da, fordi hver gang en lobby blir for stor, så blir den også fan av liksom evige sannheter, og hverken naturen eller vitenskapen fungerer sånn. For forandring er viktig, og det skjer hele tiden. Mm. Og vitenskapen har en tendens til å ombestemme seg og lære gradvis, så her ser vi på en måte på en sånn kunnskapsresistens da, som har oppstått via egeninteressene til en ideologisk gruppe, som tidligere hadde vitenskapen på sin side fordi det var lidet av den, men som nå klarer å beholde makt selv om de ikke har vitenskap å vise til. Ja. Det er ganske sprøtt at den skuta ikke har sunket ennå, at skroget holder. Det er rart. Mm. Men føler du i hvert fall nå at det er klart det fortsatt er en sterk front, hvis du kaller det, men nå er man i hvert fall i den posisjonen av at ting som ikke burde vært gjort, kom i hvert fall opp i medias søkelys. For det var det en lang periode som var litt inne på i starten, eller i sted, hvor det ikke skjedde. Men det, jeg vet ikke om du vet det selv også, jeg tror du er så vidt innom det i boka, men, og vi nevnte litt i starten, men altså, mye av den gravejournalistikken som har blitt gjort da, er av da vanlige borgere som er inne på med narkotitter, men det jeg lurer på da, er hvorfor... hvorfor ikke da altså de som betalte gravejournalister liksom tok tak i det her tidligere og fant det her som et interessant tema å skrive om, var det fordi var det blitt fordi at altså det som rus var stigmatiserende, man skulle ikke skrive når man var redd for reaksjoner, men hvordan var det på en måte, eller vet man ja, det? Ja. Nei, du, det er et godt spørsmål. Jeg tror, for å gi et svar på det altså, så tror jeg mye handler om at mange journalister er litt gamle. Altså at mange av de stemmene som er viktige i Medie-Norge i dag, de nærmer seg pensjonsalder, og det betyr at de vokste opp på en tid hvor narkokrigen sto veldig sterkt, og det er en sånn nesten urokkelig sannhet. Og så har vi et tillitssamfunn i Norge som gjør at vi glemmer å sjekke, altså vi stoler på hverandre, og selv om politiet for eksempel har mye makt, så anser vi de som veldig gode, en god kraft, og da glemmer vi å sjekke om de driver med noe snusk. Og grunnen til at jeg nevner dette med alder er at en ting som har fascinert meg litt ved å oppdage, det er at hvis jeg ser på akademikere, så er det de som støtter oss der, det er de gamle. Det er de som både nærmer seg pensjonsalder, for akademia er en gammel institusjon, gammeldags vil jeg si. Så der er det å være en ung forsker som sier masse crazy, det er ikke sikkert du får en bra karriere. Men når du nærmer deg pensjonsalder, da er du sånn professor emeritus og sånn, ja da kan du bare være løs kanon, ikke sant? Så da begynner det å løsne, da tør de å være frittalende. Men så ser jeg liksom det motsatte i media og i politikken. Og det er at det er, og de fortjener skryt, altså det er det unge journalister som har tatt tak i vår sak. Unge politikere. Ungdomspartiene var de første i Norge som, av politiske partier som snudde ganske kollektivt. Skal gi litt skryt til Unge Venstre for å være ganske tidlig ute der. Men det er på en måte ungdommen da, i politikken og media som har turt å utfordre status quo, og de redaktørene i norske aviser som skuffer meg mest, jeg håper å si Hanne Skartveit og... og hun i Dagsavisen, herregud, ja, uansett, de kjempesmarte når de skriver om andre ting, men når det akkurat kommer til rus, så er det sånn, det henger veldig igjen. Brynjulf Braanen i Klassekampen, veldig ivrig motstander av liberalisering av rus, og det, jeg vet ikke helt hva greia er, men de nekter å gi slipp, da. Dette er liksom den ene tingen de ikke skal la gå igjennom, skal faen ikke endre den narkoloven, liksom. Og... alt skryt til unge politikere som Ingevild Westerhus Torsvik og journalister som Anne Rokkan som setter karrieren sin på spill da, for å ta tak i dette her. Det, uten dem så hadde dette vært kjempevanskelig. Men medias rolle, jeg er veldig ivrig på å kritisere media, men det er noen av dem som er flinke også. Samtidig så ser vi at fortsatt så gjør media de samme feilene som de har gjort før. VG publiserte i går en sak hvor en politimann står og snakker om at det er så bekymringsfullt. Han er NMPF-medlem, det vet vi, fordi vi har medlemslistene, men det står ikke i artikkelen, ikke sant? Så, nei. Så fortsetter det bare. Ja. Og, nei, vi venter hele tiden på generasjonsskiftet, men vi venter liksom i begge ender. Vi venter på at alle skal skjerpe seg. Mhm. Og så er det liksom litt sånn utifra det da, sånn forhold til mediebildet og den biten der, som i hvert fall, man skal i hvert fall det, se de endringer som jeg var inne på. Men hva vil liksom du si er neste steg da, for at vi skal komme oss videre? Er det utelukkende en rusreform, eller hva er det som liksom vi kan gjøre for at ting skal bli bedre? Hvis du for eksempel i morgen, hvis jeg
Jon, nå er du statsminister, eller du har alle, du får være hele maktfordelingsprinsippet. Altså, hvordan, alle tre. Ja, alle tre. Hvordan liksom... det hadde sikkert ikke blitt perfekt heller, men hvordan vil det se ut for deg da? Ja, det er et veldig bra spørsmål, altså. Og det er litt sånn trist å tenke på, fordi det minner meg jo på at veien er lang fortsatt. Det krever egentlig at vi tar et sånn oppgjør med oss selv, liksom, med hvem av oss, hele befolkningen samtidig. Vi trenger å forstå rus helt annerledes enn vi har gjort. Et helt essensielt punkt er jo lovendring. For slik loven er i dag, så står den i veien for veldig mye fornuftige tiltak. Særlig er dette at bruk er forbudt, bruk i seg selv. Det er veldig, veldig problematisk. Veldig mange land i Europa har ikke forbud mot det. Jeg kan nevne Tyskland og Italia som noen av de store. Så besittelse er fortsatt forbudt, kjøp og salg selvfølgelig, men det å ha det i blodet, det at det er forbudt, det gjør at vi i nordmenn lar rusproblemene sine vokse seg veldig store før de tar tak i dem. Det er først når du mister leiligheten eller jobben, da skal du bli nykter, ikke sant? Men du kunne jo ta tak i det her, kanskje et år før, ikke sant? Men alle må holde det hemmelig, så vi får ikke lært av hverandres erfaringer, vi får ikke ta tak i rusproblemene før de er blitt veldig store, og vi norske rusbrukere lever i hemmelighet, og dette går ut over samliv, dette går ut over foreldre- og barnrelasjoner, dette påvirker samfunnet negativt. Og for meg som er med i en forening som har en rusmiddelanalysetjeneste, så får vi da ikke lov å egentlig drive med det. Der folk kan altså komme og... Testkit? Ja, bare at det er store, dyre maskiner, da, så de kan analysere stoffene og si nøyaktig hva som er i de. Vi skulle gjerne gjort det på festivaler og steder der hvor rus brukes, for der har vi mest effekt, men det får vi ikke lov til, fordi bruket er forbudt, og da vil det bli et samlingspunkt for kriminelle. Det gjør også at skolene har veldig dårlig rusundervisning, fordi de vil jo ikke lære bort elevene i kriminalitet, for når det er forbudt å bruke, så kan de jo ikke snakke om det, noe særlig. Så det er å endre den loven, få fjernet straffesporet, få det over på andre sanksjoner, gjøre litt mer som i Portugal, sånn som rusreformen ville da, at du skal bli få et møte da med psykolog og jurist og kanskje en helsesykepleier av noe slag som sitter og prater litt om deg, og går det greit med det, ruser du deg mye, hvorfor gjør du det, hva får du ut av det, sånne ting. Det har en mye bedre effekt, så vi måtte ha hatt en lovendring som fikk det vekk fra straff. Jeg synes også vi burde regulere markedene sånn at vi faktisk den er ikke lett i Norge. Staten burde produsere cannabis, kunne redde norsk landbruk. Men at vi kanskje vi skulle gjort vinmonopolet til rusmonopolet, kanskje vi skulle hatt kvoteordninger som gjør at folk kunne kjøpt bare litt og litt av hver, kanskje vi skulle hatt sertifikat, kanskje du måtte ta en liten prøve før vi fikk kjøpt LSD. Det finnes veldig mange måter å regulere det markedet på, men jeg mener at det hadde også vært veldig viktig da, å ta pengene ut av de kriminelles hender og putte de tilbake i fellesskapets kasse, sånn at vi kan bruke de penger på å fortsette å minimere skadene fra rusbruken i samfunnet. Per i dag så er det tapsprosjekt, ikke sant? Alle penger går til bander, og ofte ut av landet, og samtidig så koster det masse for politi, domstoler og helsemyndighetene. Så det, ja, kort svaret, hvis jeg var diktator, endre lovverket i en mer liberal retning, fjerne straffen for bruk, finne reguleringsmodeller med kvoteordninger som gjør at vi lager insentiver, som gjør at folk kan få for eksempel billigere drugs hvis de bruker lite av dem, ikke sant? Det finnes mange måter å gjøre det på. Så det finnes mange gode mulige ruspolitikker der ute, ja. som ikke snakkes om. Mm. Og, men ja. For en ting som du også nevnte her, som jeg føler er litt viktig å si også, da, er at nå har det jo kanskje vært litt sånn, mye negativt om politiet og Norsk Narkotikapolitiforening, og det er jo velfortjent i veldig mange tilfeller, men så er det da en sånn følelse jeg sitter igjen med å ha lest boka di, som du nevner der da, er også det at jo, det er klart at politiet bryter loven, og det er veldig mye uheldige forhold som skjer i politiarbeidet og den rolleblandingen som har vært inne på, men jeg sitter også med en følelse av at problemet er større, sånn som du sier, at man er avhengig av den lovendringen for at man også skal gjøre det lettere for politiet. Da. For jeg ser for meg at hvis du nå er, uten at jeg vet det, da, det blir synsing, men hvis du nå for eksempel går på politihøyskolen nå, og liksom har et veldig ønske om å gjøre en endring og drive en forsvarlig og lovlig måte å hjelpe, altså forhold til rusmisbrukere på, så kan jeg se for meg at man fort blir havnet inn i et sånt system da, som gjør at det er vanskelig
og det koster veldig mye å gjøre det rette, akkurat for at det er i forhold til at det er ulovlig av de lovene som er på plass nå, som gjør at det er veldig lett å falle over til den onde siden da. Ja. Og det ser man jo også i boka di etter hvert på slutten, når, som vi har vært inne på tidligere, når Dyrdal snakker om hva, liksom han, hva det har kostet for han, da, at han liksom måtte for eksempel ta en pause da, fra å skrive om den debatten, for det var altså så fintlig, en fintlig debatt da, at det kostet veldig mye energi å snakke om det. Ja. Jeg vet ikke om det var et spørsmål i det, men liksom... Nei, ja, mange. Ja, ja. Så jeg tenker også det, at det kan være greit å nevne da, at, og det gjør det for så vidt i boka også, at det også finnes jo åpenbart veldig mange flinke politifolk også. Ja, ja, de har en egen, det er vel også en organisasjon der som på en måte er motsatsen til Norsk Narkotikapolitiforening. Ja. Altså, Leap, Scandinavia, Leap. Ja. Ja. Kan du si noe om det, eller kan du om det? Ja, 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 absolutt. Leap, altså når de startet så heter de Law Enforcement Against Prohibition. Prohibition er jo da forbudspolitikk, men nå tror jeg de har endret det til Law Enforcement Action Patrol eller et eller annet, men Leap Scandinavia er jo startet av nordmenn og norske politifolk. Paul Larsson, Bård Dyrdal og flere, men Dyrdal har stått veldig mye alene. Jeg synes det er veldig trist. Det har ikke kommet så mange stemmer for å på en måte bli med han. Han hadde en veldig interessant snuoperasjon der han på en måte helt på egen hånd klarte å innse at det her er jo, det er jo galt det vi gjør, eller det fungerer ikke. Han jobber ikke selv med narkotika. Han er etterforsker på drap og vold, hvis jeg husker rett. Men det at vi fikk tak i, vi startet Leap da, som en motsats til NPF, det tror jeg har vært veldig bra. Og så er det jo også det at politi er et veldig unikt yrke. Det er et yrke du har hele døgnet. Du kan ikke velge å være litt kriminell på kvelden, eller liksom la kompisene dine slippe. Da er du liksom korrupt snutt med en gang. Så det er ikke så rart at de har en kultur der man er veldig enig, ikke sant? Der man er veldig homogen og ensrettet, kanskje litt macho, for det er en barsk jobb. Samtidig, altså, på politihøyskolen så har jo en av NMPF-lederne har jo holdt kurs i denne metoden deres, tegn og symptomer, som handler om å avdekke om folk er ruset. Det er ikke så veldig vitenskapelig, men det kan indikere, kanskje da, om folk er ruset, selv om du av og til må peke ut syke folk, og ja, det, jeg synes ikke det er bra. Men under det kurset på politihøyskolen, så skal altså Jan-Erik Bresil, som holdt det, skal ha sagt at her må du bestemme deg for hva slags politi du har lyst til å være. Ja. Og sånne setninger, og det handler, og der sitter det liksom 21 år gamle politifolk som har veldig, eller studenter som har veldig lyst til å bli politi, og hvis jeg var en av de, så hadde ikke jeg. Det han mener er jo, skal du være en som lager masse trøbbel og driver og stikker kjepp i hjulene hele tiden, eller skal du være en teamplayer liksom, og jeg hadde ikke stått imot det heller, hvis jeg var en ung politistudent. Det var veldig, veldig vanskelig, så, og sånn videreføres dette her da, men jeg, dette er jo den delen hvor andre, la oss si, narkotikere kanskje blir sur på meg da. Kanskje jeg er litt for, de mener kanskje jeg er litt for raus med politiet. Jeg synes ikke det. Jeg vet, altså, det er mye å kritisere dem for, som boka mi viser, men jeg vet hvor mange flotte folk som jobber i politiet, og jeg mener som samfunnsviter at samfunnet trenger bra politi. At jeg er ikke noen anarkist, sånn sett. Jeg er glad i mye av det, men jeg har ikke så stor tro på mennesket at jeg tror vi ikke trenger politi. Litt mer pessimistisk enn det. Men, så jeg håper boka mi egentlig er et sånn, en fredspipe, for å kalle det det. Noe som kan brukes for å bygge allianser fremover. Ikke for å fortsette en splittelse mellom narkobrukere og politiet, heller at vi skal finne ut av det her sammen og gå mot en lysere fremtid. Men jeg tror kanskje neste bok burde hete Politikere og narkotika, eller noe sånt. Fordi det er politikernes feil. Jeg kritiserer jo politiet her for å påvirke lovene, de skal egentlig bare følge dem. Vel, hvem er det som lager lovene? Det er politikerne. Og de er ansvarlige for at lovverket både ble som det er, og at de har opprettholdt det med stor iver og lyst. Så lenge lovene er som de er, så må vi på en eller annen måte tilgi politiet for å følge dem. Og i mange tilfeller har politiet blitt litt chillere i Oslo. Det er ingen tvil om at de var kjipere med rusavhengige før enn de er nå, for eksempel. Så vi ser at det er vilje der, da. Men så lenge lovverket er sånn som det er i dag, så tror jeg ikke vi skal rette kritikken primært mot politiet. Altså, det er politikerne som er ansvarlige for at situasjonen har blitt som den er, og at den fortsetter. Så ja, uten lovendring så er vi like langt. Ja, vi burde egentlig avslutte der, men, for det var veldig fint. Men jeg har sånn her, av min egen, hva skal jeg si, nysgjerrighet og ego her, så er det, jeg får liksom ikke nok av det da. Du nevner jo, det er ikke så veldig mye i boka, men du var liksom inne på at du
politi er ikke noe du kan være litt av, det er noe du må være hele tiden. Du kan, mm. Men så det er en liten del av boka di hvor du snakker liksom den Erik Jensen og uropatruljen. Mm-hmm. Ja. Og man har jo sett noe av det i, hvis man har sett den Netflix-dokumentaren om Erik Jensen, og liksom, det er også en NRK-dokumentar, ja, men da blir jo på en måte uropatruljen mer fremstilt i mer sånn glamorøst lys, da, for det var vel noe... Det var vel, altså det er da en patrulje som var veldig sånn glorifisert innad i politiet, og veldig mange ville bli en del av den uropatruljen, mm. og deres oppgave var da å bekjempe narkotika eller rus, yes. i all hovedsak, og gjenkriminalitet. Gjenkriminalitet, ja. Primært, ja. Kan du liksom bare si litt om det, altså du nevner litt om det i boka, og liksom snakke litt om det? Ja, absolutt. Mm. Jeg har et begrep som jeg trolig ikke bruker i boka, for det er litt flåste, men altså bøllesnut, altså, og vi er tilbake på den der tøff lov-tankegangen, som er veldig autoritær, som jeg snakket om tidligere, og at jeg, grunnen til at jeg nevner det er fordi at det er veldig, veldig gammeldags. Men Uropatruljen, det var et initiativ som i Skandinavia i hvert fall kom fra Danmark, fra Københavnspolitiet, og ideen var at man egentlig skulle lage uro, altså skulle gå, gjøre det vanskelig å være kriminell, gjøre det ubehagelig, rett og slett bølle med dem, altså bare gjøre alt du kunne for å spre frykt og ubehag for de som da valgte å bryte loven, uten å ta noe høyde for hvorfor de gjør det. men Uropatruljen, de var en ganske sånn bøllete gjeng som holdt på primært i Oslo, og det ble jo lagt ned på slutten av 90-tallet, hvis jeg husker rett, og det, de som jobbet i den politigruppen der, det var de som ble til NMPF i veldig stor grad. Og Erik Jensen var også en del av de, så vi kan regne med at han har vært medlem av foreningen for så vidt. Men Uropatruljen, veldig mange politistudenter ville jobbe med det, altså det var veldig mye action. Og jeg tror det er en stor del av, hvis du skal se på den enkelte politiansats på en måte ønske om å jobbe med narkotika, det er veldig populært for studenter å søke seg til det, og det er fordi det er mye action, det er mye verktøy i kassa, mye du kan bruke, fordi det er ansett som veldig alvorlig, og så du får resultater, du får vært med på husransakelser, du får liksom røska litt tak i det, får pulsen litt grann, og det viste seg jo ikke fungere da, det har jo aldri gjort det egentlig. I København så ble Uropatruljen lagt ned etter at de skjøt mot demonstranter, det er første gang det har blitt løsnet skudd mot borgere i Danmark etter krigen. Ja, var det, FN, nei, EU-demonstrasjonen, nei? Ja, jeg lurer på, nå var EU de demonstrerte. Det var disse, hva heter det der, gatehuset deres i København. Altså, det der blitzerne, basically, da, ja. i København, som ble skutt mot. Og etter det så ble hele Uropatruljen lagt ned, for nå var det faen nok. Men vi ser på en politikultur som er utdatert, som sagt, ikke sant? Og Erik Jensen-saken viste jo også det at her har man tatt seg veldig sånne store friheter, ikke sant? Altså, så lenge du er på det gode slag, så kan du dra strikken jævlig langt. Og jeg har mye å si med Erik Jensen for så vidt, kanskje mer positive ting enn folk ville tro, men det er gammeldags, og det at de bare gikk over i NMPF og satsa på narkotika, for der kan du fortsatt være bølle, uten at noen reagerer på det, så ser jeg på det som veldig naturlig. Samme kan du si med avholdsforeningen, at før så var de veldig opptatt av at alle skulle slutte å drikke, men så tapte de den kampen, så det sang, blant annet at forbudspolitikken i Norge falt på 20-tallet. Og etter det så var det, gikk det dårlig med dem i 40 år, så kom narkotika, og da flyttet alle fokus over dit. Ikke sant? Så nå jobber ikke det ikke så veldig mye med totalt av alkohol. For da var det argumentet med at alkohol er for sterkt forankret i kulturen, til du kunne gjøre noe med. Ja, og den dukker opp hele tiden. Ja. FRP driver, vi har hjemmebrent lovlig, for det er del av norsk kultur, men her er arabernes hasj, så det skal vi faen ikke. Eller vi, det er vel, nå er det mulig jeg er ute på dypt banen her, men det er jo sånn her, det er vel veldig sånn der kjent fenomen om at vikingene tok fleinsopp eller drev med sopp før de skulle ut i kamp også. Ja. Så da kan man jo på en måte dra det så langt. Skulle ønske vi hadde bedre beviser for det. Vi har ikke en eneste jævla bevis på det. Det er ikke det da? Nei, sant? Det er bare noe jeg har hørt. Etter alt sannsynlig så har det skjedd. Altså, ja. Det er rart om de ikke har det på en måte, men vi har noen tekster i noe kvad og noen greier som vitner om det, men det er ingen sånn historie. De fant cannabisfrø i Osebergskipet, så de har dyrket cannabis og laget hamptau, trolig, men når det kommer til soppbruken, så dessverre så mye myter der, ja. Ja, ok, ja, men det er bra du kan ta faktasjekten på det. Men sånn, to ting avslutningsvis da, sånn i forhold til, sånn, hvordan stilte du deg til, var det når den Erik Jensen-saken ble rullet opp da, som liksom har mye kunnskap om miljøet og hvordan ting har vært, altså, hvordan var det overraskende, eller var det noe som man ventet på skulle skje, eller hvordan var det?
Ja, altså det var veldig, veldig overraskende, vil jeg si. Erik Jensen var veldig profilert politimann i Oslo, kanskje den mest profilerte, egentlig. Og jeg kjente jo ikke detaljene før de kom ut, om at det har vært veldig... altså, de har jo drit i seg helt ut ved å stole masse på Cappelen, liksom, så har han stort sett bare fått frikort til å gjøre hva han vil, og driver å ta ut konkurrentene sine, og endte også en stor aktør på markedet, fordi han er untouchable, liksom. Det var ganske sprøtt. Men... Det var overraskende å se politiet gå så hardt ut mot en av sine egne. Det var det. Samtidig så skjønner jeg at de gjorde det, fordi når Cappelen først ble tatt og begynte å løsne på snippen, så sa han ting som var såpass drøye at da måtte de gjøre det. Da ble jo Erik Jensen arrestert. Det var litt motvillighet, i hvert fall i starten av den prosessen, var det ikke det? Jo da. Ja. Jo, det var det. Og den saken mot Erik Jensen er et resultat av at han har fått et rykte internt over lang tid, da, om at det er liksom noe som skurrer litt, grann, og er litt for mye venn med de kriminelle og sånn. Og det er på en måte den gruppa av kritikere internt som tar tak i saken, og som velger å si at ja, nå skal vi faktisk arrestere Erik Jensen i parkeringshuset på Grønland. Jeg ble overrasket over det, og jeg synes Cappelen har fått lov å bestemme ganske mye i den saken. Jeg synes ikke han har noe form for troverdighet. Han har tystet på alle hele veien. Han tystet på vennene sine i retten, og han tystet på Erik for å slippe fri, og ser på den flydropp-saken, så har han jo lurt andre kriminelle til å begå handlinger som politiinformant, ikke sant? Var det den der den motorsykkellegen i Nord-Norge? Ja, ja. Kalt Nordlandsmafian. Ja. Nordlandsmafian var det, ja. Ikke sant? De fikk jo ikke tak i ordentlig amfetamin, men så kom det en fyr som sa, ja, men jeg kjenner folk som har ordentlig amfetamin i Nederland, og det var Jermund Cappelen, som da var politiinformant, så, ja. Som ordnet speeden for dem i Nederland, og når de da fløy over til Norge, så stod politiet klare, og så ble de tatt. Og når de da dukket opp i retten, så er alle tiltalt, bortsett fra en fyr, og det var han der duden som sa han skulle ordne det. Og han sitter til og med på tilhørebenken i retten, og ifølge Cappelen var det helt tilfellig. Men at han da på en måte skulle få definere alt i den saken, det synes jeg var litt rart. For han har jo ingen kredibilitet, egentlig. Han gjør alt for å slippe unna. Så, og det viktigste jeg vil nevne med den saken, er at jeg mener personlig at det ikke er godt bevist at Erik Jensen bidro til hasjsmugling. De klarte ikke å bevise at han hadde tjent masse penger. De klarte ikke å bevise at han hadde, selv om de der sms'ene var litt rare, så kan de ha betydd noe annet. Hva var det med, pengekjøkkenet og det? Ja, det er puss og bade greia var ikke så bra. For det er korrupsjon. Altså, ja. Så det at han lot Cappelen pusse opp badet hans og løy om det og ble avslørt og sånn, det gjør at jeg mener at Erik Jensen burde bli funnet skyldig i grov politikorrupsjon. Men så er greia det at strafferammen for det er maks 8 år. Og det synes jeg kanskje er litt lavt. Så hvis Erik Jensen bare ble dømt for det, så hadde han fått 8 år i fengsel. Men han ble dømt for å bidra til masse narkotikaimport, grov narkotikakriminalitet. Da fikk han maksstraffen av det, 21 år. Og jeg mener at det er det punktet som ikke er godt nok bevist. Jeg mener definitivt at Erik Jensen er en korrupt politimann, men jeg mener ikke at det er bevist at han var en hasjsmugler. Så det var det bare Cappelens ord som ble tatt på, egentlig. Og han sier jo hva som helst. Ja. Men var det ikke, nå mulig jeg husker feil, men var det ikke snakk om noen småbeløp hele veien? Det var litt sånn, men, var noen mistenkelige greier der, men de brukte masse tid på å dokumentere, de fant ingen penger, de gravde opp hele eiendommen hans, fant ikke noen sekker mer spenn, og de klarte å dokumentere et overforbruk på disse sånn, ja, det var det. En halv million på 20 år eller noe sånt, det er innenfor rene feilmarginen omtrent, altså de har ikke klart å vise at han har tjent penger på hasj. Nei, okay. Så, nei. Så jeg mener personlig at Erik Jensen burde få 8 år i fengsel og ikke 21. Men, ja. men nå er han ute da, så samme det. Ja, ja, nei, han er jo bare for syk til å sone. Ja. Ja. Og jeg gidder ikke å godte meg over det, hverken at han er syk eller at han på en måte slapper. Det har ikke så mye mening om det. Det var mange kriminelle i Oslo som satt og jublet og skålet når han ble dømt. Og gøy det liksom, men problemet er ikke løst på noe vis. Det absurde runddansen fortsetter, og jeg vil også nevne at når Cappelen, altså jeg har mange folk som er veldig opptatt av hvordan det går på hasjmarkedet, og er veldig mange brukere da, og det var jo ingen, altså Cappelen er den største aktøren de har tatt, når han ble tatt, så stoppet hans bedrift, ingen påvirkning på markedet. All hasj, fortsatt tilgjengelig. Ingen forskjellig pris, ingen forskjellig tilgang. Hvor mange Cappelens er det der ute, ikke sant? Og hvor mange Erik Jensener er det der ute? Det vet vi ikke. Nei, det er litt interessant. Så lenge vi har etablert interesser over mange tiår, så hvorfor skulle det ikke være korrupte snut som hjelper dealere? Det er jo, jeg vil nevne noe, det er politifaglig sett. Før 70-tallet så var politikorrupsjon er en greie. Jeg tror ikke den er så høy i Norge. Jeg tror ikke vi er det verste landet, mildt sagt. Men før 70-tallet så var det de faktorene som gjorde politiet korrupte. Det var gambling og bordellvirksomhet. Der var det svarte penger, der var det markeder. Allier deg litt med bordellfyren, så får du en køtt, og så... gambling, masse sedler flyter rundt, du får noen av de. Men etter 70-tallet så er det narkotika.
som har vært den store kilden til global politikorrupsjon. Det er der de store pengene er. I Finland ble en av politimesterne arrestert, og han har gravd masse penger i hagen sin. Altså det, vi kan ikke være så naive og tro at det er en av verdens største økonomier, er den tredje på lista over de største økonomiene i verden, er narkotika. At det ikke påvirker politifolk, som bare er mennesker, og som ofte tjener mindre enn de føler de burde og sånn. Så nei, jeg føler at den saken der, den var liksom den største ever, men den skraper fortsatt bare overflaten. Ja. Disse markedene er så svære og så etablerte, og jeg vet ikke om det finnes politifolk som bidrar til det, men det virker nesten rart om det ikke skjer. For det er så stort. Det er en så gigantisk bedrift nå. Den eneste måten vi kan gjøre noe med det, er å enten få ned etterspørselen, og det har vi prøvd, eller så kan vi regulere markedet. Og da vil vi endelig få tallene i blokka. Da vil vi endelig kunne se på hva det er som skjer. Ja. Først da. Og det skjer ikke i morgen det heller? Nei, ikke med denne regjeringen. Nei. jeg er skuffet over den. Men vi er på god vei. Altså, jeg er helt sikker på at ruspolitikken vil bli endret. Det kan ikke bli så mye mer forbudt enn det er, så da går den i liberal retning. Men det er et spørsmål om tid, og så er hvor mye tid, ikke sant? Ja. Jeg har alltid jobbet med en sånn sober ambisjon om at når jeg og mine venner er på gamlehjemmet, da skal vi røyke lovlig weed der. For da er vi gamle, da, hvorfor skal vi ikke røyke weed når vi er gamle? Alle bivirkningene av weed er det samme som å være gammel, liksom. Så, det at jeg, hvis mine venner som røyker weed når de er 70-80 år må ut på parkeringsplassen og kjøpe det av en skurk, da har vi tapt. Ja. Det må vi i hvert fall rekke. Ja. Gi oss 30-40 år da. Så skal det loven være endret. Det er en sober ambisjon fra min side. Ja, det vil jeg tror det går fort. Jeg vil synes det er merkelig hvis ikke det er tilfellet. Det må jo ja, gå. Det tror jeg du skal puste, du og kompisen kan puste rett ut. Jeg tror det skjer før, altså. Jeg er ikke så pessimist. Ja. Men det er irriterende hvor sakte det går. Mm. Det er det. Dette er ingens viktigste sak. Kanskje bortsett fra meg da. Ja. Ingen av politikerne i hvert fall. Nei. Og så alle siste ting, så skal kan vi avslutte. Men det er veldig sånn der, det er skriverier i media og sånn en liten debatt som er gående om hva, altså sånn forhold til når politiet stopper en person på gata, eller en ungdom på gata, og skal ransake de, eller, og sånn. Så er det veldig sånn, det virker som både mann i gata og i enkelte tilfeller også politiet er usikker på hva de faktisk har lov til å gjøre. Har du noe fasis på hva har faktisk politiet lov til å gjøre når du stopper en person? Eller? Jeg er glad du spør om det, og det kan bli et sånn stort siste aber her. Altså, jeg elsker å snakke om det, så jeg gjerne. Men jeg har mye å si om det. Altså, det som er greia er at politiet har brukt for mye makt i brukesaker, så de har vent seg til å gjøre feil, og det har skjedd veldig lenge. Bakgrunnen for det er at, hvis du bare sier bruk da, kun bruk, ikke kjøp, salg, kanskje besittelse, men sånn til eget bruk besittelse, det er ikke en stor forbrytelse. I straffeloven så er den liksom på nivå med å få en parkeringsbot, en forseelse da. Og det er det som, altså hvor stor forbrytelsen er det som avgjør hvor mye maktmidler politiet har lov å bruke. Så hvis du er mistenkt for salg, det betyr at da har du en strafferamme på inntil 6 måneder, da kan politiet ransake leiligheten din, de kan ransake telefonen din, de kan til og med kanskje be om urinprøve, og de kan gå litt sånn hardere til verks, men det kun er bruk. Men bare så det jeg sagt, da er det magiske ordet sjelig grunnen. Ja. Ikke sant? Ja. Som, ja. Det kan være, som også er vanskelig å forstå seg på noen ganger. Ja, nei, altså sjelig grunnen er bare magefølelse, egentlig. Ja. Men den skal kunne skrives ned. Altså, du skal ha noe å gå etter, og du må stå ved det. Det var det sjelige, liksom. Ja. Men det politiet har gjort før, da, er at de har behandlet brukere som selgere, når det kommer til maktbruk. Og det de har sagt er at ja, når du bruker, så er det en indikator på at du og kanskje selger også. Og det er jo bare ikke sant. Det er en snarvei. Og det de har gjort det for er jo fordi at når de kan sjekke mobiltelefoner og boliger til folk, så finner de ofte spor etter andre brukere, så kan de fortsette, og så til slutt finner de kanskje en selger eller to, ikke sant? Og så er de jævlig fornøyd med resultatene. Så for dem og deres etterretning, så er det gunstig. Men så har det aldri vært lov, da. Så det politiet... Og jeg ser media skrive feil om det hele tiden. VG gjorde det her om dagen, og det står at politiet ikke har lov å ransake folk lenger. Det er selvfølgelig bare tull. Altså, politiet har lov å ransake, det er jo bare fordi de har lyst. Og sånn skal det liksom være. De har lov å sjekke lommene dine. Hvis jeg går nedover Karl Johan i morgen da, og så kommer politiet opp til meg og bare hei, stille deg inn til veggen og sjekke meg uten noe mistanke. Jeg er ikke noe kjenning av politiet. Jeg er ikke noe som tilsier at jeg har noe form for tilknytning til rusmidler. Har fortsatt politiet lov til det da?
Nei, altså, det skal jo begrunnes, da. Så, ja, så hvis du spør, så skal de ha et svar til deg. Men, nei, altså, nå kommer sikkert jurister og kriminologer til å ta meg, siden det er ikke mitt fagfelt egentlig, men du har plikt til å oppgi til politiet, det er som navn, bosted, yrke, alder, omtrent noe sånt. Ja. That's it. Tenk å si hvor du jobber, bare yrket ditt. Og så er det det at de har lov å sjekke lommene dine, de har lov å spørre deg masse, alle spørsmål i verden, men du har ikke pliktet til å svare, det er lov å nekte avhør i Norge også. Men så er det det at de kan ikke sjekke mobilen din hvis du bare er mistenkt for bruk. De kan ikke sjekke boligen din, de kan ikke be om urinprøve, men det har de altså gjort. Og det som skjedde var at riksadvokaten fant ut det, og det skjedde under en høring til rusreformen, hvor da en statsadvokat fra Oslo, statsadvokatembete Geir Evanger, også nestleder i NPF, satt og sa at ja, men det her er jo kjempevanlig, det har vi gjort i alle år. Og så kom riksadvokaten etter han, og det var på grunn av en teknisk feil, han skulle egentlig vært først. Og sa, ja, men det er ikke lov, har dere gjort det? Hvor lenge har dere gjort det? Og så kom det da en instruks fra riksadvokaten hvor det stod at sånn, nei, det skal være forholdsmessig, denne maktbruken, og det er den ikke når det er en så liten forbrytelse. Så da ble politiet litt sånn vingeklippet, fordi de har vært vant til å gjøre dette her, og siden det så har det vært masse kampanjer i media hvor politiet sier sånn, nei, vi skjønner ikke hvordan vi skal gjøre det lenger, så... Men det som egentlig skjer er at jeg har vært veldig vant til å plukke disse lavthengende fruktene med stor kraft, og nå må de plukke kjempeforsiktig, og så er de ikke da så veldig interessert i det lenger. Politiet har valgt bort narkotika nå, brukesaker, i veldig stor grad. Og en annen ting som har kommet inn og forvirret litt, det er, og jeg vet det her er teknisk, men Høyesterett har også endret sin praksis, som da tilsier at hvis du er en rusavhengig person, så skal ikke du bli dømt for brukerdoser, altså besittelse og bruk av det som bare er til deg. Og det her har jo media ikke klart å formidle videre, så nå tror folk at det gjelder alle, men det gjelder egentlig bare tunge rusavhengige, og så er det ingen som kan definere hvem de er. Ja, for det er jo noe av hovedproblemet rundt det der, ikke da? Det er det store problemet. At man skal liksom kunne avgjøre hvem er for syk for straff. Ikke sant? Og regjeringen vi har nå, de sa jo nei til rusreformen, men de skal lage sin egen, og den er jo da basert på at vi skal straffe noen, og ikke andre. Og de som ikke skal straffes, er de som har tunge rusproblemer. Men de klarer jo ikke å definere hvem det er. Og samtidig har vi en grunnlov som sier at loven skal være lik for alle. Så jeg tror at de har startet et umulig prosjekt. Det går ikke an å innføre det de har lovet oss. Men det er der liksom forvirringen kommer fra, at både hvis du er rusavhengig, så skal ikke politiet starte en straffesak engang. De vil alltid ta rusmidlene fra deg hvis de er ulovlige, du får ikke beholde dem, men det blir ikke noe mer hvis du er rusavhengig, på en måte. Det er sånn det har blitt. Og i tillegg til det så har ikke politiet lenger lov til å gå gjennom bolig, urin og mobil i brukesaker, men ellers er det ikke noe mer enn det, håper jeg. Altså, politiet kan ellers operere akkurat som før. De hadde hatt mye mer mulighet til å visitere og sjekke ting hvis rusreformen ble vedtatt, ironisk nok. Men sånn som det er i dag, så hadde de en praksis som var ulovlig, og når det ble kjent, så måtte de slutte. Og siden det så har de vært ute i media og sagt at vi har mistet disse mulighetene. Det har vært en endring som gjør at vi får ikke lov lenger, og sånn, og det synes jeg er jævlig frekt når de gjør. For de har aldri hatt lov. Det er masse offre for den ulovlige praksisen. De burde få en unnskyldning, men hvis det er politi som krever en unnskyldning, for å ha brutt loven. Så, ja. Egentlig kan politiet gjøre nøyaktig som før. Det er bare det at hvis narkosaken er veldig liten, så kan de ikke bruke så mye makt som de pleide. That's it. Ja. De kan absolutt operere akkurat som før ellers. Sånn, satt veldig på spissen der, da, så er det jo, vil de nesten være en fordel å være ordentlig rusmisbruker, da. Ja! Sånn, hvis du blir tatt av politiet, så bare, nei, jeg har noe kødde jeg til, men da er det sånn her, ja, jeg har klart jeg har et dypt problem. Ja, og nå sitter jo vi her i en underlig situasjon i august 2023, fordi det er ikke avklart, ikke sant? Hvem er rusavhengig? Høyesterett har sagt, da skal du ikke starte straffesak engang. Men så vet ikke politiet, og til deres forsvar, de vet ikke hvem det er. Så for å ta et scenario da, du er politimann, du tar meg, jeg har noe narko i roman og slag, og så sier jeg da til deg, ikke ta det fra meg. Kanskje jeg til og med sier jeg er rusavhengig, men sånn, da ødelegger du livet mitt, da vil det gå dårlig for meg. Da skal du som politimann på en eller annen måte bevise eller ta til ordet for at jeg ikke er rusavhengig, for da først kan du åpne en straffesak. Og det der er et helvete. Jeg skjønner at politiet ikke gidder det. Så der har du egentlig satt dem sjakkmatt. Ja. Vi kanskje ikke funker å claime rusavhengighet hvis du ser jævlig fresh ut, da. Ikke sant? Men sånn som lovverket er i dag, så har vi det uavklart hvem det er. Noen definerte skal slippe, men hvem er de? Ja, da kan alle si de er de, da.
Det er der vi er i dag. Ja. Jeg skjønner at politiet er forvirret over det, men i all praksis så er det bare å si at jo, du er 14 år og har en joint, du er ikke rusavhengig. Altså, det blir straffesak. Det er alt de trenger å gjøre, men det gidder de ikke. Og derfor har antall brukersaker stupt veldig. Ja. Men så er det to ting på en gang. Det er en instruks fra Riksadvokaten som har strammet inn hvilke maktmidler som kan brukes, og så er det en instruks fra Høyesterett som handler om at hvis folk er rusavhengige, så skal ikke du gjøre livet deres verre ved å straffe dem. Og det er ikke noe som burde være så vanskelig for politiet å navigere. Dette minner meg litt om når de sa at legalisering og avkriminalisering er så vanskelig å vite forskjellen. Ungdommen tror narko er lovlig fordi vi snakket om avkriminalisering. Det er ikke vanskelig å si den forskjellen i det hele tatt. Det burde de få til. Ja. Jeg skjønner ikke hvorfor de spiller så dumme. De er jo kjempefaglige. Alle norske politifolk har bachelor. Når jeg skriver bacheloroppgave, så skjønner du ikke en vanlig instruks. Jeg alle over de igjen er jurister. Ja. jeg tror de bare savner de gode gamle dagene, altså. Mm. Men de gamle dagene var preget av lovbrudd, og det er ikke noe å være stolt av. Nei, på ingen måte. Men kan ikke du si hvor får man tak i boka di? Hvor kan sosiale medier, hvor kan man finne deg? Gjerne. Den boka, den er til salgs på de fleste bokhandler. I Oslo er den i hvert fall på, den er i hvert fall på Nordli og Ark, de fleste i landet. Vi har den på Tromsmo i Oslo. Du får den på ganske mange bibliotek, selv om den ikke ble med på innkjøpsordningen, så er det mange biblioteker som har den. Kan kjøpe seg forlaget mitt. Lille på nett, Måne. Eller? Ja. Ja. Lille Måne, lillemane.no. Og en shoutout til min forlegger Jan, som bidro til at dette ble mulig. Så ja, bestill den gjerne der. Det kommer, jeg tror den er tilgjengelig som e-bok, ja, det er den. Det kommer lydbok også. Og hvis du vil høre mer av den pratsomme stemmen min, så er det mulig å høre på podcast om rus, som er på alle plattformer. Du kan følge meg på Twitter, der jeg heter Buffertfusk, at Reynolds 420, snart også på Blue Sky, fordi Elon Musk fucker opp. Ja. Ja, det er helt nydelig. Bli medlem av Foreningen Trygge Ruspolitikk. Vi driver med rusopplysningen, rusvakta, rusmiddelanalyse. Vi får lite støtte, men blir man medlem, så er det til stor hjelp. Så ja, det blir pitchen min. Ja. Det var helt nydelig. Tusen hjertelig takk for at du kom. Tusen takk for at jeg fikk komme. Det var kjempeinteressant og herlig, så tusen takk. Veldig, veldig kult. Altså. Takk for at jeg fikk komme. Det har vært en glede. Ja, men det er hyggelig. Ok, hei.